Hei kjære lytter, og tusen takk for at du lytter til Henrik Beckheim podcast. Du kan nå bli medlem av denne podcasten, og fremover nå så vil alle de som medlemmer få tilgang til de nyeste episodene først. Det koster 49 kroner om måneden, samme som en kaffe omtrent, og du bidrar da også til å støtte arbeidet med denne podcasten. Så trykk på lenken under her I beskrivelsen og bli medlem I dag. Jeg setter stor pris på det. Tusen takk. Denne episoden sponset av Kristent Ressurssenter. De jobber med kulturendring ved å løfte fram tradisjonell kristen virkelighetsforståelse på familie, kjønn, sex og identitet inn I den norske samfunnsdebatten. Truls Olufsen Meus, som var på podcasten min her for en liten stund siden, på kort tid blitt til landets mest kjente kristne samfunnsdebattant, og han skapte nasjonale overskrifter fra podcasten her, da han kalte Prestens Hus for en rottebolig. Hør gjerne på denne episoden med Truls, og bli kjent med Kristent Ressurssenter sitt arbeid på kressurs.no. Truls har 15 000 følgere på Facebook, så ta en kikk på hva han driver med rundt dette med å sette kjønn på dagsorden. Sjekk ut nettsidene deres ved å klikke på lenken I beskrivelsen under her, eller gå til kressurs.no. Kjølholt Gustavsen, velkommen til studio. Mange takk. Eller som du egentlig heter, og da må jeg huske det opp, for du har et langt navn. Mm. Det Njål Alhadef Benkestokk Kjølholt Gustavsen. Det riktig. Og det ikke hver dag at vi har adel her I huset. Vel, vel. En av adelig ett jeg kanskje med på. Ja. Adelen gikk ut av Norge ved lovgivning I 1820. Oh, ja. Så den siste adelige personen vi hadde I Norge, det var en baronesse ved Jarlsberg. Riktig. Men dette her går jo tilbake på min fars side av slekten. Så dette jo norsk da, eller nordlandsk uradel. Fordi Jarlsberg, ikke det fortsatt Jarlsbergsost, ikke sant? Det fortsatt en jarlslekt som driver med det? Ja, det vet jeg ikke, men jeg vet I hvert fall at de fortsatt har en herregård I Vestfold. Stemmer. Så det riktig. Men så klart, det har jo ingen praktisk betydning lenger, men det interessant historie, og så klart noen etternavn som fortsatt bevares da. Spennende. Jeg bare nevner fort også at du rådgiver I Veteranforbundet SIOPS. Det riktig. Men jeg har lyst til å ta denne slektshistorien din, for du har nevnt den litt I forkant, jeg synes det så spennende. Og også bare det at du bevisst på slektshistorien din så langt tilbake, det tror jeg ikke det så mange som Mm. Også at du har adelig blod da, tilbake helt til. Hvor langt tilbake vet du om, det 1300-tallet som du klar over liksom? Som du ja, de første skriftlige kildene vel fra 1399, jo første gang man bruker dette slektsnavnet da. Men så, her det mye usikkerhet og så det den siste adelige personen I slekten altså har vi kilder på fra starten av 1600-tallet så inn I danske tiden det var jo slik at min forfader giftet seg med en uadle og da forsvant adelskapet ut og så det den siste som brukte Benkestokk etter navnet det var på 1700-tallet I Nordland en I Lofoten, om jeg ikke husker helt galt. Og så har dette navnet kommet opp igjen da, som et mellomnavn. Men jeg skal si at det mange som etterkommer av denne slekten, og særlig I Helgeland da, I Nordland fylke. Riktig. Så det er interessant, men som sagt, det har jo ingen betydning I dagens moderne norske samfunn. Jeg synes det litt kult, ja. Hvis jeg hadde hatt adel selv, så hadde jeg gått rundt og sagt at jeg må tiltale meg riktig, for jeg adelig, vet du. At det, man burde hatt. Ja, det har du sikkert. Det har du sikkert kanskje. Hvis du graver litt lenger tilbake i slektskapet. Men litt sånn på tematikken I dag, da, så er jo altså den første krigsveteranen I min slekt, den går jo også langt tilbake. Ja. Jeg er jo barn og barnebarn av to veteraner, en FN-veteran fra UNIFIL I Libanon på 1990-tallet, og en krigsseiler fra 2. verdenskrig. Men den første, litt interessant, den går jo også tilbake til starten av 1600-tallet. Det jo min danske forfader, som ble hentet til Norge. Han var marineoffiser og ble senere kaptein på Vardøhus festning, og deltok da I krigen mot svenskene, I det som heter Kalmar-krigen på starten av 1600-tallet. Hva var den krigen for egentlig? Hva handlet det om? Nei, det var en territoriell konflikt mellom Danmark-Norge og Sverige. Danmark-Norge og Sverige kjempet jo om det politiske hegemoniet I
Nordeuropa i flere hundre år, så mange av mine ancestors har jo deltatt i en rekke av disse krigene da, og også i krigen nede ved de danske hertugdømmene, før vi utvandret til Norge. Hva mer vet du om historien der, og hvordan det gikk videre med i de krigene, og hva de opplevde, og hvor mye av dette på en måte nedskrevet, og hvor mye tatt vare på? Ja, altså mye tatt vare på, mye dokumentert. Jeg har jo slektslinjer på sidene som deltok på ganske harde maritime krigshandlinger. Og der det en bror av en av mine forfedre som fikk sprengt av seg beina. Han var ombord på et krigsskip. Og den danske siden av slekten, så jo de siste krigsveteranene der fra den andre slesviske krig mot slutten av 1800-tallet. Wow. Han som fikk sprengt av seg beinet, hva var det for noe? Når var dette, og hva skjedde? Nei, dette var på 1700-tallet, og han ble beskutt av kanon. Wow. Men det så klart en sidelinje. Ja. Men han begravet i København i dag, så jeg har vært og sett på gravstøtten hans. Da. Okay. Det spennende. Men de aller tidligste, hvis vi tar liksom kronologien her fra 1300-tallet, hvor vet du hvem de var, hvor de bodde, og hvor i Norge det var? Ja, altså, det jo et hvitt bilde, da. Så klart, den ene jo den nordlandske slektslinjen, som jeg har fortalt litt om, og så det flere linjer med som dansk og tysk. Da tyske handelsfolk i Bergen, altså hanseatere, og også mye danske embetsfolk og militære som kom til Norge. De fleste av de dansk og tyske og de dansk-tyske linjene, de kom på starten av 1600-tallet og senere. Jeg vet at mine hanseatiske forfedre etablerte seg i Bergen fra 1668. Okay. Er på en måte det jeg har lest da i de skriftlige kildene, og som etter hvert da kom til Nordland på starten av 1700-tallet. Vet du hva de gjorde for noe? Hva slags yrke? Det var handelsfolk. Det var handelsfolk. Ja. Så de var aktive innenfor Nordlandshandelen, så de eksporterte tørrfisk til kontinentet. Og det jo, jeg liker å si at det krig og tørrfisk som gjør at jeg sitter her i dag. Ja, det litt fint. Tørrfisk godt, da. Ja, og en viktig altså hadde ikke vært for, altså på en måte tørrfisken var jo med på å internasjonalisere Norge. Det skapte handelsveier, det skapte kulturutveksling mellom det kontinentale Europa og Norge. Og det skapte også immigrasjon, særlig til Bergen. Riktig. Så på en måte tørrfisken har, det må ikke underkommuniseres, altså en utrolig viktig brikke i norsk økonomisk utvikling og i den internasjonale utviklingen som har skjedd i modernsk historie. Altså, fikk de så sansen og smaken for norsk tørrfisk, eller hvorfor ble den så viktig akkurat fra Norge? Hadde vi så god teknikk på hvordan vi lagde den? Hva gjorde at den skilte seg ut, liksom? Nå skal jeg understreke at jeg ikke faghistoriker, men... Ikke tørrfiskekspert heller, men klart, dette hadde jo mye med det katolske faste påbudet. Man måtte spise fisk store deler av året, og det var jo som noen av grunnene for at dette her ble en viktig eksportvare til en rekke europeiske byer. Og så fikk jo vi fikk jo korn, vi fikk tobakk, alkohol tilbake. Så en veldig viktig livsnerve i norsk handel var jo også med å skape og etablere norsk business og en businesskultur i Norge. Som på mange måter startet i Bergen og i Nordland. Så klart mine ancestors var handelsfolk i generasjoner og solgte fisk. Og mange av mine slektinger i Nordland i dag driver jo fortsatt med fiskebusiness i dag. Da. Så, så det noe som har gått ned. Så det en kremmerkultur da, som har på en måte blitt forvaltet nedover. Og en embets- og offiserskultur. Og nok en holdning som har blitt nedarvet til moderne tider, at du skal gi noe tilbake til landet ditt. Riktig.
Ja, og det med adelige aspekten, når var det det kom inn I skjedde? Nei, hør du, jeg veldig opptatt ja. Av den linjen. Jeg har på en måte... den kom jo som sagt inn på 1300-tallet, og i det som var det da var det norske Bohuslän, I dag svensk, dro etter hvert til Bergen, de også. Så klart en av de viktige byene I middelalderen Norge. Og der de bekledde ulike funksjoner, både som høvedsmenn på Bergenhus festning og som lagmenn. Og så dro man etter hvert til Meløy I Nordland, der min farslekt fra. Hva ville det si på den tiden å være adelig? Hva betydde det I form av hvilke funksjoner man hadde og hva slags muligheter man hadde? Det var jo så klart todelt. Det var jo altså, rettigheter og plikter. Det var altså... den adelige samfunnsorden var jo en kontraktsordning mellom kongemakten og adelsstanden. Man skulle stille seg til disposisjon for kongen og i da militærtjeneste, altså krigstjeneste. Og det man fikk tilbake var jo så klart skattefrihet. Og en sosial posisjon og så klart embetsposisjoner som man fikk I kraft av å være en del av denne standen. Så klart, vi har jo tjent konger i generasjoner. For da kunne man, hvis man ikke var av adel fra før, så kunne man bli slått til ridder, for eksempel. At da var det en adelig titel å være ridder? Ja, det var det. Mm. Så ifølge slektssagnene, så var det jo slik at min forfader reddet kongen da han var forfulgt av fiender. Det litt usikkert og der på en måte kildene usikre på hvilke av de norske middelalderkongene man snakker om her men ifølge sangen og da må jeg altså understreke at dette et sagn ja. Så ble kongens liv berget og så ble man adlet og han ble reddet I en benkestokk som I gamle tider ble brukt som en sittebenk rett og slett. Så kongen ble lagt inn I denne, og han mistet da ikke livet. Og da ble, ifølge sangene, min forfader da slått til ridder, og ble adlet under navnet Benkestokk, som var på en måte det adelige navnet. For det jo et veldig underlig navn. Ja. Så det på en måte historien bak det navnet. Vet du hva omstendighetene var rundt det? Hvorfor de måtte gjemme han? Hvorfor, nei, det kjenner jeg ikke så presist til, rett og slett. Men det I hvert fall det sangene. Men om det var det, eller om man klarte via de adelige miljøene I Bohuslän å på en måte avansere, det vet vi jo ikke. For klart, det jo lite skriftlige kilder fra denne tiden, men man ser jo så klart at den første beretningen med noen med etternavnet Benkestokk i Oslobiskoppens jordbok fra 1399. Så der liksom første gang dette dukker opp. Da. Hvordan tiltalte man adel på den tiden? For du har jo på engelsk det mye mer sånn former som sir og sånn. Du har ikke så mye av det I Norge. Vet du hvordan man liksom... Nei, jeg vet jo også at de senere middelalderkongene endret jo på mye av adelsordningen I Norge, og også da på tituleringen. Men jeg, hva slags titler jeg hadde utenfor å være på en måte lagmenn, eller høvedsmenn, eller og så videre. Det er sikkert sånn herr lagmann, eller herr ridder, eller... Ja, de var jo lendemenn også, ikke sant? Ja. De administrerte len, altså da områder i det norske kongeriket på vegne av kongemakten. Det på en måte overlevd litt også, for du sier fortsatt lensmann over, I forhold til visse politidistrikter, så har du jo en lensmann, versus en stasjonssjef, og så videre. Mm. Så det jo noen av disse titlene som lever enda. Ja, det det. Interessant. Men la oss spole frem til hva familien din opplevde av sånne krigsskader. Du nevnte han som fikk sprengt av beinet med kanon. Hvilken krig var det igjen? Hva var omstendighetene der? Det var under et maritimt slag mot svenskene. Og han ble også senere en av offiserene I slag på Dynekil. Ganske, ganske kjent slag. Det både han og broren hans var I dansk-norske krigstjeneste.
Så der det en, liksom en lang rekke da med marineoffiser som var i, på dansk-norsk tjeneste. Ah. Mm. Og så var det enda flere, gikk det slag i slag, bokstavlig talt? Det gikk slag i slag på, altså på min fars side. Og som jeg også sa, min far jo også selv veteran og militærmann. Var i Libanon på 90-tallet. En del av UNIFIL-styrken der. Først i 1991 som geværmann, menig soldat. Så han har gått på befalsskolen i Hæren i mellomtiden og dro tilbake siste kontingent da, som troppssjef i Libanon. Og det var jo rundt da jeg kom til verden. Så jeg vil si at via det jeg har blitt... både det jeg har hørt og det jeg har blitt fortalt, så har jeg på en måte fått et bilde på den pårørende situasjonen som når en i hjemmet i en militær utenlandsoperasjon. For det veldig viktig å få frem at deltakelse i krig påvirker ikke bare den enkelte soldat eller den enkelte offiser. Du har jo noen der hjemme, du har noen foreldre, du har noen barn, du har venner, du har en arbeidsplass. Og det gjelder jo også hvis man kommer hjem med psykiske belastningsskader, at dette har vide ringvirkninger i samfunnet. Og man sier jo i dag at det 53 000 gjenlevende veteraner i det norske samfunn. Men hvis man tar med de pårørende og andre nærstående, så jo tallet mye større. Så familieperspektivet er viktig å få frem i debatten om ivaretagelsen og oppfølgingen av norske militærveteraner, og også utviklingen av norsk veteran i varetagelse. Og der mener jo vi i SIOPS at mye kan bli bedre. Hvordan var det for deg i din oppvekst personlig å oppleve det? Å ha en som hadde vært ute i Libanon og faren din på en måte. Hvordan opplevde du det? Altså, jeg var jo såpass liten da han var ute. Da han var ute siste gang, så var det rundt da jeg kom til verden. Men det var jo så klart, min mor satt jo alene med meg en periode da, ikke sant? Og den første perioden han var ute, så satt hun jo altså da alene, uten meg. Og dette var jo før internettens tid. Det var brevveksling. Det var vanskelig å kunne ringes. Så det var jo mye usikkerhet, ikke sant? Hvordan det gikk med dem. Hva kunne skje, hva skulle skje, og så videre. Men også det at det to generasjoner ganske nær i tid der vi har opplevd dette, også med en bestefar som var krigsseiler. Ja, fortell om det. Ja, han var dro ut i sivil utenriksfart i mellomkrigstiden på 1930-tallet. Ble jo på mange måter som det var med krigsseilerne, fanget inn av krigen. De valgte jo ikke deltakelse selv. Var ute i alle krigsårene, opplevde både torpederinger, opplevde å miste mange han kjente, så og var en og overlevde ganske brutale, dramatiske episoder i konvoiene over Atlanterhavet. Ble etter krigen ble krigsskadet av sine opplevelser. På hvilken måte fikk han? I form av traumer, i form av flashbacks, i form av mareritt. Han fikk jo ingen helseoppfølging etter krigen. Han og mange krigsseilere opplevde liten til ingen forståelse på sosialkontorene, på legekontorene. Jeg har fått en beretning av et familiemedlem av meg om hvor tøft det var å komme hjem og ikke bli tatt imot av noen.
det var ikke noe, altså det var ingen parade, det var ikke noe orkester, det var ingen medaljer. Man var ikke nevnt i 17. mai-talene mange år etter krigen. Man ble ikke sett som en naturlig del av den norske militære motstanden mot aksemaktene. Hvorfor ikke, tror du? Det et godt spørsmål. Jeg har stilt meg det samme spørsmålet. Mange, mange ganger. Var det noe man ville dysse ned, noe man skammet seg over, noe man ikke skulle snakke høyt om? Liksom, hva kan det ha vært, på en måte? Jeg tror dessverre at mye av narrativet, altså mye av det historiske og politiske narrativ om 2. verdenskrig, ble nok også påvirket av en tidsånd, der man ikke skulle berette så høyt om hva man hadde opplevd. Altså dette med psykiske belastningsskader som følge av krigsdeltagelse var jo fortsatt relativt tabelagt. Dette skulle ikke snakkes om. Så tror jeg det var mye dårlig samvittighet i det norske politiske etablissement, i det norske regjering. Det er en skamplett i norsk historie. Og det er viktig at vi etterkommere av krigsherrene ikke glemmer dette her, og at vi holder dette spørsmålet og beretningen om hva som skjedde, særlig den slette oppfølgingen etter siste verdenskrig, at det ikke blir glemt. Og at vi tar lærdom av det som har skjedd. Så det er virkelig et skammens kapittel. De fikk jo ikke tilgang for eksempel på mye av de tilleggene de hadde opptjent i de krigsårene før i 72. Min bestefar fikk ikke krigsmedaljen før i 1980. Det er lovlig sent. Og da er mange sår lagt seg. Og det er jo også et veldig sånn, en sterk episode som jeg har fått, altså så, som jeg har blitt fortalt. Og da han fikk medaljen i 1980, så bare kastet han bort. Hadde ingen betydning. Ingen betydning. Og man fikk ikke en offentlig beklagelse før i 2013. Oi, hva skjedde da? Da var det den daværende forsvarsministeren som beklaget for de norske krigsseilerne. Og så har vi hatt en relativt liten bevissthet i norsk offentlighet, i produksjon av bøker og filmer om det som skjedde med de norske krigsseilerne. Det er noe som har kommet i vår tid. Det er jo stor takk til forfattere som Jon Michelet, for eksempel, som har skrevet mye om dette her. Så har vi jo i senere tid også fått disse filmene, da. Men hvorfor har det tatt så lang tid før det ble interessant for folk å lage noen, skrive om, lage filmer? Hva kommer det av, liksom? Nei, altså, jeg tror... Jeg vet at krigsseilerne ble en misforstått gruppe etter krigen, om jeg kan si det på den måten. Mange slet med tunge krigsskader. Mange ble alkoholiserte. Og jeg tror mange så krigsseilerne som samfunnets stebarn på veldig mange måter. De så nok den alkoholiserte sjømann, men de så nok ikke hva dette skyldtes. De så en sjømann som slet med å reetablere seg i det sivile samfunnet etter krigen. Men de så ikke den krigshelten som var helt instrumentell i at vi vant mot aksemaktene under siste verdenskrig. Helt instrumentell. Og det handler rett og slett om at hadde vi ikke fått de livsviktige forsyninger med våpen over Atlanterhavet, så hadde ikke våre allierte klart å holde tritt med den tyske krigsmakten. Har det blitt anerkjent nå, det som du sier nå, at de var faktisk så viktige? Har noen
i offisielle stillinger anerkjent virkelig. Ja, ja, absolutt. Men det har jo kommet mange ti år etter. Da enten krigsseilerne borte, eller at det... Så det jeg skulle gjerne ønske at min egen bestefar opplevde den interessen som rundt krigsseilerne nå, altså den positive interessen. Den anerkjennelsen de har fått av kongehus, av statsministre, forsvarsministre, altså ulike deler av det offisielle Norge. Og så er det så viktig å få frem at dette her var jo ikke bare krigsseilerne, men det var jo slik som partisanene, ikke sant, oppe i Finnmark, som fikk en offisiell takk på 1990-tallet av kong Harald. Så dette er ikke bare isolert med krigsherrene, men det var mange helter under krigen som har fått en liten plass, og som klart hadde fortjent en større heder. Kan du beskrive bestefaren din? Hva slags mann var han? Han som du husker han? Nå skal det jo sies at han gikk bort på 1990-tallet. Så jeg har ikke noen sterke direkte minner med han, men slik jeg har fått det fortalt, så var han en mann med et vidt interessefelt. Belest, oppegående, veldig opptatt av hva som skjedde internasjonalt. Men en mann som på mange måter, slik jeg har fått det fortalt, da, la krigen bak seg. Og det tror jeg gjaldt for veldig mange. Alt fra motstandsbevegelsen, partisanene, krigsseilerne, overlevende av det norske holocaust, for eksempel, som la dette bak seg. Hva brukte han resten av livet sitt på? Hva gjorde han? Nei, altså han var odelsbonde på Østlandet, så han overtok jo slektsgården etter 2. verdenskrig. Var jo så klart i en heldig situasjon sammenlignet med mange av de han var ute med, for han kom jo så klart hjem til et hjem og et arbeid. Så han fortsatte som odelsbonde, og det gjorde han helt fram til han ble en gammel mann og gikk bort i 96. Og hva er det han opplevde? Du sa han opplevde mange sterke situasjoner under disse seilasene. Husker du noen av dem? Hva det var for noe? Ja, i hvert fall hadde jeg blitt fortalt og lest i ettertid, så var jo så klart det torpederinger. Det var å se sine kollegaer, sine venner drept på ganske brutalt vis. Og det er mange konkrete episoder ved at han var jo på skip som knakk i to, ikke sant? Og der de måtte ro seg inn i land. Men så var det også den konstante dødsfrykt man gikk med i 5 år. Frykten av å bli bombet av tyske fly, bli torpedert. Så det var en konstant fare for eget liv, både i luften og i sjøen. Og det å ikke vite om man skulle overleve til neste dag. Og så klart, du er i et stort skip. Det er, du har våpen. Du har masse bensin. Og dette her var jo prioriterte militære mål av det tyske luftvaffe. Og så må vi huske på at det var, av det tallet jeg setter, det var over 3000 norske krigsseilere som mistet livet under krigen. 3000. Dette hører vi alt for lite om. Jeg skulle ønske at dette var mye tydeligere fremme i historien. Mm. For jeg tror det er viktig. Jeg har lyst til å gå inn på det du nevnte om at det var helt instrumentelt i hvordan vi klarte å vinne krigen mot tyskerne. Mm. På hvilken måte har du satt deg mye inn i det? Hvilken måte, og samarbeidet også da norske krigsseilere med mange andre lands krigsseilere, og på hvilken måte vant vi krigen med dem? Så klart, den instrumentelle militære betydningen var jo at man fikk over våpen og drivstoff som den britiske militærmakten var helt avhengig av. Vi vet jo også at det var utlandske statsborgere ombord de norske skipene.
Men det som var veldig spesielt med dette her, i motsetning til den organiserte motstandsbevegelsen i Norge, det var jo det at disse valgte jo ikke sin krigsdeltagelse. De ble beordret til det. Hvis de gikk i land, så ble de fengslet. Så det gjør det at krigsseilerne skiller seg ut i norsk historie. Og så må det også understrekes at vi mistet mange krigsseiler også under den første verdenskrig. Så den norske handelsflåten hadde tøffe opplevelser under de to verdenskrigene, virkelig. Og jeg vet at store og viktige politiske personligheter som Churchill, for eksempel, berømmet jo de norske krigsseilerne for deres helt instrumentelle innsats under den andre verdenskrig. Og ikke sant, og de historiske linjene, jeg synes jo at den dårlige behandlingen av de norske krigsseilerne er et veldig viktig referansepunkt for utformingen av norsk veteranpolitikk i dag. Det er det at vi må ikke nedbygge institusjonene og systemene for ivaretagelse av dagens veteraner, selv om vi ikke har like mange misjoner ute. Selv om vi ikke er i Afghanistan lenger, for eksempel. For det som er viktig å få frem, og som blant annet Afghanistan 2-undersøkelsen i 2020 så klart viste, det er jo at de psykiske belastningsskadene er noe som kan forekomme mange år etter at man har kommet hjem. Ja, at de starter mange år etter, at de først begynner det, ja. Senvirkninger. Nettopp. Mm. Og det gjør jo også at vi har jo en stor populasjon med Afghanistan-veteraner, et engasjement som har gått i 20 år. Og det vi ser i disse undersøkelsene, både i Afghanistan 2 fra 2020 og i Afghanistan 1 fra 2012, det er jo at økningen i psykisk uhelse, altså psykiske belastningsskader blant norske veteraner, og især i denne sammenhengen, da norske Afghanistan-veteraner, er noe som vil øke i årene som kommer. Og det er en utvikling som våre beslutningstagere, våre politikere, må ta på alvor. Og det vi frykter i SIOPS er jo det at vi får en reduksjon, om du vil, i interessen om norske krigsveteraner, når vi ikke har like mange ute lenger. Så litt av det som er vår misjon og vårt oppdrag er jo å sørge for at dette spørsmålet holdes varmt, og at det er et prioritert område på den politiske dagsorden til skiftende regjeringer. Og så kan man spørre seg, hvorfor er dette viktig? Det er først og fremst viktig med tanke på at det offentlige Norge, staten, våre politiske myndigheter har et særskilt moralsk ansvar i å ivareta de som har vært ute på vegne av vårt fellesskap, på vegne av landet vårt. Dette er borgere som har stått i krevende operasjoner gjennom lang tid, som har forvaltet våre interesser, altså våre sikkerhetspolitiske interesser, som har forvaltet og kjempet for våre verdier, og som har trygget vår sikkerhet og sikkerheten til våre allierte. Og det er, for meg, så er det en sterk etikk bak, altså på mange måter bak mitt personlige engasjement, min idealisme i denne saken, og det er at vi skal ta vare på de som har tatt vare på oss. Og så er det også det at en styrket veteran i varetagelse i Norge styrker også norsk forsvarsevne og forsvarsvilje. Altså det er med å videreutvikle og styrke vår operative evne på sikt. Og det har jo med to forhold. Hvis vi kan begynne med forsvarsevnen, er jo at hvis vi ivaretar disse borgerne, disse heltene våre, på en skikkelig måte, så kan de fortsatt bidra med sin unike
operative og militærfaglig kompetanse i forsvaret. Og det er jo en sterk operativ interesse som vi har, og det handler rett og slett om å sørge for at soldater kommer fort tilbake i sine militære funksjoner og fort tilbake i felt. Det er også noe vi ser i striden i Ukraina i dag. Og så med forsvarsviljen er det jo slik at Norge, norske myndigheter, er helt avhengig av borgere som er villige til å gi liv og helse i kampen for Norge, i den militære beskyttelsen av Norge. Og denne viljen til å beskytte Norge blir sterkere om du faktisk blir tatt godt vare på etter å ha vært i en utenlandsoperasjon, i en militær utenlandsoperasjon. Så, og igjen, dette ser vi i den ukrainske erfaringen. Vi i SIOPS har jo vært og besøkt skadde ukrainere som er til behandling på norske sykehus. Det ukrainske myndigheter er opptatt av, hvor fort kan vi få det tilbake? Hva kan du gjøre? For det er slik at hvis Norge blir rammet av en militær invasjon, så må alle til skyttegravene. Alle må utføre en militær funksjon. Og da er det helt vitalt og helt instrumentelt fra et operativt perspektiv at vi har gode systemer for å ivareta og oppfølge de soldatene. Også de som har fått psykiske belastningsskader. Det gir også en trygghet for de som skal ut i krigen. Nettopp. At i etterkant så får jeg i hvert fall oppfølging. Nettopp. Og det bygger forsvarsvilje. Mm. Og jeg vet at også det amerikanske militæret under den andre verdenskrig hadde jo systemet for å ta ut soldater som var utslitt. Ja. Og beretningene og erfaringene med psykiske krigsskader, psykiske belastningsskader, har vi jo gjennom historien. De tidligste beretningene, det er jo fra antikken, om hvordan deltagelse i krig var med å endre en mann. Vi har sterke beretninger fra den amerikanske borgerkrigen på 1860-tallet. Ikke minst i skyttegravskrigene under den første verdenskrig. Altså det med skjellsjokk og så videre. Så fikk man jo, jeg vet at det er tall på at rundt i det amerikanske forsvaret, så regner man med at over 1,1 millioner amerikanske soldater var krigsskadet, altså hadde da psykiske krigsskader etter den andre verdenskrig. Og så fikk man jo, PTSD kom jo ikke inn i den amerikanske diagnosemanualen før i 1980. Og dette hadde jo med erfaringene fra Vietnamkrigen. Man fikk det inn i WHOs diagnosesystem, ICD, i 1992. Og så har man jo en del funn via norsk veteranforskning, særlig Libanon-undersøkelsen i 16, de to Afghanistan-undersøkelsene fra 12 og 20. Man har hatt en levekårsundersøkelse om norske veteraner. Nå varsler regjeringen at de skal igangsette en ny. Det er noe vi i SIOPS har kjempet for lenge, og er jo liksom en av våre gjennomslag i den nye tiltaksplanen for veteraner som ble lansert i år. Men det man har i forskningslitteraturen er jo at mellom 10-15% av de norske soldatene via vårt internasjonale engasjement fra 1947 og fremover har rapportert å ha psykiske belastningsskader. Hva slags type belastningsskader er det ofte? Er det som regel PTSD det snakker om, eller er det forskjellige ting? PTSD er jo det som er gjengitt i litteraturen og i internasjonal og norsk forskning. Men så har du det med moralsk skade, for eksempel. Hva er det? Så klart, det er en reaksjon på hendelser i strid, som der du har vært vitne til, eller vært deltagende i en aksjon, en operasjon, som strider mot ditt moralske kompass.
Og altså mange hendelser der du for eksempel ikke kan gripe inn, stoppe overgrep mot sivile, militære angrep mot sivile. Og det er jo mange beretninger om også internasjonalt, der du har FN-soldater som, som ikke kan gripe inn direkte, og er svart vitne til overgrep. Og det er jo noe som slites på den enkelte i ettertid. Det er veldig interessant det der, for det sier så mye om oss som mennesker, at vi er ikke bare materie, liksom. Det er på en måte et antonym liksom, til den materialismen som er veldig populær for tiden, å si at alt er egentlig bare materie, og vi er ikke noe ånd og sjel omtrent, men, men så oppdager man, eller så hører man sånn som dette her, da, moralsk skade, at det er noe som strider mot din moralske natur, nesten din moralske innebyggede ryggrad, at det gir deg skader bare å se det fra en distanse uten å kunne gripe inn i det. Jeg synes at det sier veldig mye om oss som mennesker, at det kan gi deg en skade, en sånn sjelskade vil jeg kalle det. For den skader deg jo ikke fysisk, du er ikke en del av det. Nei. Men det skader deg i ånden, liksom. Og det synes jeg er veldig interessant det der. Og hvordan, ja, Afghanistan for eksempel da, hva var det folk typisk slet med da de kom hjem derfra i Afghanistan 1 og 2, var det liksom enkelte ting som utmerket seg, som var liksom typiske greier, og hva var på en måte landskapet av skader som de slet med? Så klart, altså dette her var jo både fysiske og eller fysiske skader. Man har jo også mange som ble eller en del som ble fysisk skadet, og dette er jo ikke bare Afghanistan, dette forekom også i Libanon, og det er vi også litt inn på, fordi at det viser jo også litt hvordan holdningen til veteranivaretagelse har endret seg. Vi har et aktivt medlem hos oss, Morten Berg, som gikk på en mine i Libanon i 1980. Sprengte altså beinet. Kom hjem til Norge, ble satt i en taxi hjem. Så ble han kontaktet av Forsvaret. Men du kan jo lure på hva de spurte om. Hva spurte de? De ville ha tilbake det militære utstyret. Det var det de var opptatt av. Ja. Så klart, altså, dette er jo et av mange bilder på slett oppfølging, på lite forståelse av hva man har vært utsatt for. Og det her gjaldt jo mange av de som var i Unifil-styrken i Libanon, som kom hjem, leverte fra seg utstyret, kanskje en legesjekk, og så var det hjem eller på puben for å ta seg en øl, ikke sant? Var det noe sånn der at, lurer på å liksom prøve å ta tak i hva det var for noe, var det manglende forståelse og kunnskap om psykiske senplager og psykisk helse, at det var sånn, var det tabubelagt? At du liksom har en sånn machokultur, at nei, du er ikke mann hvis du driver og sier at du sliter psykisk. Ja, jeg tror det. Og så klart, nå snakker jeg på vegne av meg selv, men jeg tror det er en del av analysen. Ja. Og jeg tror dette gjaldt i både det norske storsamfunn, men også i Forsvaret, også internt i de militære avdelingene. At det var en redsel for å ikke få klarering, for å ikke kunne fortsette og et engasjement i Forsvaret. Så det var nok en kultur for at dette skulle ikke snakkes om, og jeg har jo også sett skriftlige beretninger hvordan man på mange måter bagatelliserer psykiske skader etter krig. Det er det heldigvis en helt annen holdning på i dag, og mye har blitt bedre, men det er fortsatt en vei å gå, og i dag så har man jo et system i Forsvaret for å ivareta veteranene før, under og etter deltakelse i INTOPS, altså internasjonale operasjoner. Og når man kommer hjem, så blir man en del av det som heter ett års oppfølgingen til Forsvaret, men som
de to Afghanistan-undersøkelsene så klart viser, så, og som jeg også har vært inne på, så kommer jo mange av skadene år etter. Og det er jo noe av det vi i SIOPS er opptatt av, og som vi også har foreslått gjennom mange år, er for det første en evaluering av det ettårs oppfølgingsprogrammet som man har i dag, men også se på muligheter for å utvide det utover det ene året. Og nå har vi fått gjennomslag på det punktet i den nye tiltaksplanen på veteranfeltet, der man i hvert fall åpner opp for en evaluering. Og så håper vi at man ser til inspirasjon i våre nordiske naboland. Jeg kan jo gi noen eksempler. I Sverige så er oppfølgingen 5 år etter deltakelse i INTOPS. I Danmark er den livsvarig. Oi. Så jeg mener at norske politikere, beslutningstagere i Forsvaret, i denne evalueringen absolutt bør lære av våre nordiske allierte. Livsvarige. Det sier noe om ikke bare politisk vilje, men også noe om verdiene i samfunnet. Det må jo gå så dypt at de er opptatt av litt andre, eller verdsetter litt andre ting enn det vi gjør da. Mm. Vil jeg tenke i mitt hode, for det er ikke nok med bare politisk vilje der, for det må jo være forankret i noe i samfunnet. Mm. At man vil ta vare på sin, litt sånn som du var inne på i stad med å ta vare på de som har kjempet med helse og med liv for landet vårt. Mm. Og da må det må jo være fundert i noe verdimessig, for ellers så verdsetter man det ikke, hvis man tenker at det ikke har noe verdi. Så tror jeg også at det å ha levd i dyp fred siden 1945 har jo så klart en påvirkning på forståelsen og innsikten av hva krig er, og hva krig til syvende og sist det koster for den enkelte, for de nære til veteranen. Jeg tror at mye av endringen begynte å skje etter Afghanistan. Der vi fikk ganske presise beretninger om ganske tøffe, harde belastninger i operasjonene. Og det at vi mistet jo 10. Som ut fra befolkningstallet er et ganske høyt tall. Så mye av det norske narrativet og, hva skal jeg si, den sivile forståelsen av krig har nok blitt bedre. Og ikke minst etter det russiske angrepet på Ukraina, der også krigen kommer nærmere oss. Men vi må vite det, og at vi vet ikke hvor norske soldater blir sendt om 10-20 år. Vi vet ikke hva slags operasjonskonsepter de blir en del av på dette tidspunktet. Så derfor er det viktig at vi har en kumulativ utvikling av det norske veteranivaretagelsen, at vi bygger på tidligere erfaringer, men at vi videreutvikler og styrker dette. For det som nok har vært litt symptomatisk med det norske veteranarbeidet, også før starten av 2000-tallet, da på en måte veteranpolitikken for alvor kom på dagsorden, det er at man har bygget ned og nedprioritert i perioder med dyp fred og med liten norsk militær deltakelse i utlandet. Og det er det som er min store frykt, er at når vi har jo norske soldater både i Sør-Sudan, vi har soldater via internasjonal innsats i Litauen, og så videre. Vi har Interflex i UK. Men jeg er redd for at når volumet på den norske militærdeltakelsen blir mindre, at også fokuset blir mindre. Og en ærlig beretning er jo nemlig det at særlig medieinteressen på dette her har blitt betraktelig mindre. Hvorfor det, tror du? Nei, altså, igjen, jeg tror det har sammenheng med at vi har ikke like mange soldater ute lenger. Fordi at mediefokuset var mye sterkere under Afghanistan. Mm. Vi er sånn som mennesker, liksom. Altså, det som angår oss mest er våre egne, ikke sant? Det er bare sånn det er. Men det er sånn vi er skrudd sammen. Men samtidig så har jeg hørt et morsomt uttrykk her om dagen, som heter fredstretthet. Vi lider av fredstretthet. På den måten at vi er blitt så bortskjemt og skånet for krig, at vi skjønner ikke hva det handler om lenger, men at i stedet at
Iblant så er krig nødvendig, da. Jeg tror at det er viktig å huske på det, at man driver ikke å krige bare for moroskyld, en selvforsvarskrig i hvert fall. Så kan man si noe annet om Russland, da. De driver jo angrepskrig, men en selvforsvarskrig, det er ikke for moroskyld. Det er jo fordi man må forsvare landet sitt, og det er fordi man må ta vare på de verdiene man vil hegne om, hvor noen ønsker å ødelegge dem med makt, med vold, så må du også møte det med det samme. Det funker ikke alltid med slike ting som venner andre kjenner til, og du kunne ikke vært pasifist i møte med Hitler på en måte. Du kunne ikke snakket han til fornuft. Mm. Iblant så er det nødvendig med krig, da. Jeg tror det er en sånn viktig greie å fokusere på litt også i Norge. Og så er det så klart, det er ulike betraktninger og syn på de utlandsoperasjonene vi har vært en del av. Men det som er det som må være helt soleklart, er jo at vi støtter de som kommer hjem. Ja. Uavhengig av hva vi mener om operasjon. Det er sant. Og de har gjort en helt vital innsats på vegne av oss, og da er det en selvfølge at vi stiller opp når de kommer hjem. For det er det ultimate offeret, å være villig til å offre egen helse og liv for et land. Mm. Og det er på en måte ikke noe vi er veldig vant til, tror jeg, i det sivile samfunnet, å tenke sånn. Det er veldig samfunnet vårt nå, synes jeg, er preget av veldig individualisme og selvopptatthet, synes jeg, hvor man overhovedet ikke er villig til å offre noe som helst, hvis det ikke handler om en selv, på en måte. Nei, og altså, måtte de veteranene som vi har med å gjøre til det vanlige, og som jeg har kontakt med, altså, dette er jo borgere som har tatt på seg en ekstra innsats på vegne av landet, men også på vegne av våre allierte. Det er også veldig viktig å få frem at det militære bidraget vi har hatt på Balkan, i Afghanistan, i Libanon, i Somalia, i Tyskland rett etter 2. verdenskrig, har også og har hatt implikasjoner for vår sikkerhet. Så det er viktig å få frem. Men jeg tror at vi har fått en noe større bevissthet rundt disse problemstillingene og rundt dette saksfeltet. Det er jo mange i det norske samfunnet som vet hva krig er. Som vet det alt for godt. Som vet det alt for godt. Og det er viktig at norske veteraner er en vital ressurs. Som vi mener at forsvaret og også det sivile samfunn må benyttes av i mye større grad enn det de gjør i dag. På hvilken måte kan vi benytte oss av det, tenker du? Nei, altså for det første så er vi opptatt av at hvordan veteraner kan fortsette sin aktive militærtjeneste. Og her kommer vi jo til et av de problemene og et av de aktuelle problemstillingene på feltet i dag. Og det er blant annet det at det er vanskelig for veteraner med skader å fortsette den aktive tjenesten. Et eksempel på det er jo at mange ikke-operative stillinger som lyses ut i forsvaret har krav til medisinsk seleksjon, medsel. Og det gjør jo at man skyver unna for eksempel veteraner med fysiske skader som et resultat av krigsdeltagelse. Og da mister man mye viktig operativ erfaring som man kan bidra med i den aktive tjenesten i forsvaret. Så et av de forslagene som vi har satt på dagsorden er jo å ha egne stillingshjemler i forsvaret for skadeveteraner. Ja. Det er mange ting skadeveteraner i forsvaret kan gjøre. De kan være etterretningsanalytikere. De kan være instruktører for operativt personell. De kan være i operasjonssentralene i OPS-en. Mange muligheter. Og i felt. For jeg vet jo at amerikanerne i Afghanistan hadde jo veteraner med fysiske skader som deltok i felt, altså i strid. Og det er jo slik at som vi har vært inne på, at hvis Norge selv blir angrepet, så trenger vi alle. Også veteraner med skader. Det er liksom ikke luksusen av å bare velge enkelte. Vi trenger alle mann til, hva er det man sier, alle mann til årene. Alle til skyttegravene. Ja. Og dette er meget kompetente soldater.
dyktige, med en helt unik operativ erfaring, som jeg tenker at forsvar, men også beredskapsaktører i det sivile samfunnet taper mye på å ikke ansette. Og vi mener at dette absolutt styrker norsk forsvarsevne på sikt om skadeveteraner kan fortsette sin aktive tjeneste i forsvaret. Men det er vanskelig i dag. Det er overraskende kompliserende. Så vi stiller jo også spørsmål om forsvaret i realiteten er en IA-bedrift. Om de praktiserer som en inkluderende arbeidsplass. Hva slags svar får du som regel på det da? Nei, vi får ikke noe særlig svar. Og hvem sitt ansvar hadde det vært da? Å få det til å bli slik? Altså klart, politisk ledelse kan jo instruere, men vi har en etatsjef ved forsvarssjefen. Og det er, vi har mange gode forslag, både stillingshemler og dette med fortrinnsrett på offentlige stillinger for skadeveteraner, for eksempel. Så her er det mange løsninger. Men det er veldig komplisert og tungrodd i dag, dessverre. Det er sånn når noen soldater kommer tilbake med PTSD og sånn, er det iblant sånn at de faktisk kan bli kvitte, eller er det mer behandling for å holde det under kontroll, at man kan leve med det, eller er det sånn at de blir friske fra det og sånt? Hva slags utsikter har de typisk når de har fått sånt? Altså nå har jo ikke jeg helsefaglig bakgrunn, men så klart det er ulike behandlingsformer i dag, og ulike behandlingsmiljøer. Men noen av utfordringene på et systemisk nivå som vi ser det i dag, er jo at det er en varierende kompetanse på veteranhelse i norsk sivilt helsevesen, og at koordineringen mellom forsvaret og det sivile helsevesen er også veldig varierende i dag. Det ene har jo med den generelle nedbyggingen av psykisk helsevern i Norge, som også går ut over veteranene. Man har kuttet i sengeplasser på Modum Bad i fjor. Man hadde et veterantilbud med gruppebehandling på Moss DPS i Østfold, som er borte i dag. Men så vet jeg at det er ting som skjer i dag, og mye, mye spennende der også. Men det er veldig fragmentert, og det er til tider dårlig koordinert, særlig mellom de sanitetsaktørene i forsvaret og det sivile helsevesenet. Hvorfor man kutter dette? Jeg skjønner ikke det. Fordi det virker som utad, så er politikerne veldig... Det er budsjettspørsmål. Ja, fordi liksom som valgflesk og sånt, så er de veldig opptatt av sånn, vi må prioritere psykisk helse, og liksom, det er veldig mye prat om det. Men når det kommer til stykket, så er det, la oss kutte det, liksom. La oss bare... Vi har en vei å gå, så skal det også sies at det er at man fortsatt har mange tilbud i dag, altså på DPS-ene, på Modum Bad, på Viken Senter i Nord-Norge, og så videre. Men så klart, man mangler en del av på finansieringen i dag, ennå, dessverre. Så det er noen av de problemstillingene vi har i dag. Hvilke partier er det som har vært mest liksom fremoverlent på å ta vare på veteraner i Norge? Er det noen av dem som utmerker seg som at de er opptatt av det? Vi altså, jobber jo med alle partier, og jeg vil jo si at det er et engasjement blant våre partier i dag, altså blant de partiene som er representert på Stortinget. Og jeg vil si at mange er opptatt av dette her, og har et genuint engasjement. Og det har vi også sett i både altså i spørsmål, i ulike representantforslag, ulike saksinitiativ som kom på Stortinget, at det er et engasjement i Rødt, i FRP, Høyre, Senterpartiet, Venstre, og så videre. Men jeg vil si at det er en bred, tverrpolitisk konsensus i dag, at vi skal ivareta veteraner. Så kan man jo sikkert diskutere styringsresultatene nærmere.
Jeg skulle kanskje ønske i partiprogrammene, nå det jo, nå det man jo i gang med programarbeidet, at man har en mer presis del om veteraner. Gjøre det mer eksplisitt? Ja, og så klart ha konkrete initiativ, ha konkrete prosjekter. Det er jo noe vi savner i partiprogrammene, også blant de store partiene i dag. Men faren din er litt tilbake til det, Libanon. Hvor lenge var han der da? Han var i to kontingenter. Hver kontingent er 6 måneder, 1,5 år. Og så jobbet han jo i forsvaret imellom der da. Ja, opplevde han det som vanskelig også, eller? Da han kom tilbake og fikk, vet du om han fikk noe hjelp i forhold til å være veteran, og, eller var det ikke noe hjelp å få for han heller? Nei, det var utenom en helsesjekk etter deltagelsen, så var det nærmest ingenting. Så tror ikke jeg at jeg skal gå mer inn på, altså inn på hans opplevelse, men så klart det var, han har jo sett og opplevd ting han også. Hva vil du si, hvorfor har det, eller når skjedde det skiftet da, at man klarte å liksom få en mer fokus på det og psykisk helse, når var det og hvem var det som fikk i stand det, at det ble sånn? Det ble i hvert fall en større politisk bevisstgjøring fra starten av 2000-tallet og utover. Og det var nok at politikere, men også pressen, satt et sterkere søkelys på krigens bakside, medaljens bakside, altså hva det koster å delta i krig. Og det var da man fikk på en måte en systematisering av den norske veteranpolitikken med den første stortingsmeldingen som kom i 2009, stortingsmeldingen nummer 34. Så fikk man den første handlingsplanen i 2011, og så fikk man etterfølgende oppfølgingsplan. Man fikk en stortingsmelding, melding nummer 15, også vi, når det ble krevet, vedtatt i 2020. Og med den nye tiltaksplanen som ble lansert av regjeringen i år. Da. Så, og så fikk man jo også et fastlagt system i forsvaret for ivaretakelse, også med seleksjon for etter 2005. Altså i 2005 så fikk man en beordringsplikt til internasjonale operasjoner. Det var ikke tidligere. Altså tidligere så meldte man jo interesse, og man tegnet jo da kontrakt, mens nå var det altså da beordring av de som var på kontrakt, eller var da fast ansatt i forsvaret. Så det var jo også en stor endring som kom da etter 2005. Men så er det litt interessant, fordi at på mange måter har jo selekteringen til deltakelse i internasjonale operasjoner blitt bedre. Samtidig har jo, og det avdekket jo også Riksrevisjonen i 2014, at rotasjonsakten var for høy. At det er for lite hviletid mellom altså måte tjenesten hjemme og deltakelsen i INTOPS. Og høy rotasjonsakt er jo altså det representerer jo også en høyere grad av belastning. Og så ser man jo også at operasjonskonseptene har endret sin karakter og har blitt skarpere på mange måter. Og det handler ikke om at det ikke var skarpe operasjoner i altså tidligere heller, men det har blitt en annen operativ virkelighet på bakken. Men det er fortsatt, så ser vi jo det at også behandlingstilbudet i forsvaret blir jo strammet inn. Man blir henvist til det sivile helsevesenet, og da er det jo fastlegeleddet som er det første man møter, og der har vi jo en del observasjoner og vitnesbyrd på at forståelsen og innsikten på det å være soldat, det å være veteran fra en krigsoperasjon, den er veldig varierende i dag. Tenker du at det hadde vært bedre hvis alt på en måte ble gjort innenfor forsvaret, og ikke involvere det sivile helsevesenet, men at det hadde vært en egen
et eget løp innenfor forsvarets helsetjenester? Et godt spørsmål. Det kan man jo avdekke i en evaluering, og det er jo det vi i SIOPS ønsker. Vi ønsker jo en evaluering av en måte systemet i dag i forsvaret, og også i koordineringen med sivilt helsevesen på ivaretagelsen av våre veteraner. Og ikke sant, dette er jo noen av de problemstillingene vi ser i helsevesenet, men så er det jo erstatningssiden. Vi ser jo at mange av de veteranene som søker om erstatning er i et langt behandlingsløp. Og det er en alt for lang behandlingstid i mange av de veteransakene. Det høyeste tallet jeg har sett, det er 10 år. Oi, 10 år. Og det vi også må ha med i bildet er jo så klart at og det har vi også fått veldig, veldig klare beskjed om fra miljøet, hvordan behandlingstiden forverrer helsesituasjonen til den enkelte veteran. Hvordan klarer de å bruke så lang tid? Det er et godt spørsmål, men vi ser jo altså hvordan spesialisterklæringer blir satt til siden. Vi ser samhandlingen mellom statens pensjonskasse, altså SPK og NAV, er veldig dårlig. Så det er en ressurskrevende prosess, en overdrevet ressurskrevende prosess i dag. Dette bremser opp det behandlingsløpet, altså den helsebehandlingen som mange av veteranene er i dag. Så vi ønsker jo at man etterlyser, eller at man etterstreber mer raushet og en mer individuell forståelse i enkeltsakene. Det gjør man i liten grad i dag, dessverre, og vi mener jo at dette kan være et brudd på de etiske retningslinjene for statsansatte, der man nettopp skal ta hensyn til enkeltindividenes situasjon, og herunder også helsesituasjon. Og altså når man har en behandlingstid, ikke sant, opp til 10 år, så sier jo det sitt. Hva slags rettigheter har de krav på? La oss si at det er en eller annen tenkt hypotetisk situasjon da, med en soldat som kommer tilbake med PTSD og ikke klarer å jobbe. Hva slags rettigheter har de krav på? Sånn, kan de, blir de en slags uføre? Får de en slags pensjon? Eller er det helt som andre liksom i det sivile, eller er det noen egne typer rettigheter som man nå har krav på hvis man ikke kan jobbe? Det er både og. I dag er det jo et todelt løp mellom NAV og SPK, Statens pensjonskasse. Og man har jo en egen kompensasjonsordning for norske veteraner, der man da kan søke om en kompensasjon hvis man har en belastningsskade som følge av deltakelse i INTOPS. Og da er det jo SPK som administrerer denne ordningen på vegne av Forsvarsdepartementet. Og så har man også et eget klageorgan hvis man ikke får medhold. Og da handler det om å kunne dokumentere et kausalt forhold, altså et årsaksforhold mellom den skaden, den lyten man har i dag, og deltakelse i en internasjonal operasjon. Er det vanskelig, opplever de, å få det dokumentert? Ja. Eller å få det dokumentert er jo en ting, men å få medhold er jo noe annet. Hvorfor skal det være så høy skranke for å få medhold? Nei, det kan du intervjue SPK om. Ja, gjerne. Jeg kan ikke skjønne, altså man burde jo, for det første så burde jo ligge en genuin forståelse der fra før, liksom en holdning om at selvfølgelig er det ekstremt belastende opplevelser å være i krig, liksom. Altså man burde jo ha, tenker jeg da, den innstillingen. Også ikke, altså det er en sånn følelse der at det er, at de stiller med handicapper, liksom soldatene, at det er de som må bevise sin uskyld nesten, at det er en sånn der, at de starter med et handicap, både bokstavlig talt og i forhold til saksbehandlingen. Og man blir liten i møte med det store systemet. Ja, nettopp. Ikke sant? Og så dette med
behandlingstiden har blitt et stort problem for mange i det norske veteranmiljøet i dag. Det mange som har mulighet til å stille med advokat og sånn mot staten liksom, når de skal kjempe for disse rettighetene? Er det noen som gjør det, eller det veldig kostbart? Og ja, altså det jo noen som har gjort det, ja. Men så klart det jo en også en ressurskrevende prosess. Absolutt. Og rettighet til å få det dekket, sånn juridisk hjelp og bistand til å søke om rettighetene sine. Det mange ordninger på feltet, men, ja. Men dette avhenger jo ofte av ikke sant, egen helsesituasjon. Altså, har man helse til å gå løpe ut? Og vi ser nå, etter at disse ordningene har virket noen år, hvordan nettopp en veldig tidskrevende og tøff saksprosess går på bekostningen av veteranhelsen, og på mange måter forverrer helsesituasjonen til den enkelte veteran. Hva vet du om hvordan gjør det i Danmark, som kontrast? Om den livslange oppfølgingen og rettighetene, vet du hvordan de gjør det der? Så klart, i Danmark jo også mye outsourcet til NGO-ene, og der man også har et samarbeid mellom ideell og offentlig sektor på dette her. Så den danske ivaretagelsesmodellen er forskjellig på ganske mange punkter. Men jeg tror jo at norske beslutningstagere bør se til sine nordiske allierte for inspirasjon. Og det på høy tid å gå dette systemet i sømmene. Men jeg tenker litt bare for å sette altså dette saksfeltet litt i kontekst, så kan vi jo gå litt inn på noen sentrale begreper for å få noen klare definisjoner. Det alltid viktig når vi samtaler om ulike saksområder, og også litt Intops historie. Vi opererer jo egentlig i dag med to begrep for norsk militær utlandsvirksomhet, eller norske militære utlandsbidrag. Det internasjonal innsats, og så det internasjonale operasjoner Intops. Begrepet Intops definert i forsvarsloven, og også understreket og presisert i Stortingsmelding 15 fra 2020. Og det omhandler jo da norske militære bidrag utenfor Norges grenser, altså i utlandet. Og så det jo, så har jo stortingsmeldingen definert hva man mener med utlandet, basert da på forarbeidene til loven. Og da regner man da utenfor NATO-territorium. Og ut fra en slik forståelse, og ut fra måten våre myndigheter har definert Intops, så gjelder jo da ikke artikkel 5-operasjoner og allierte operasjoner på NATO-territorium. To veldig konkrete eksempler for dette, så det jo det engasjementet vi har i den tyskledede bataljonen i Litauen. Det internasjonal innsats, ikke en internasjonal operasjon. Vi har noe som heter Interflex i UK, der det norske heimevernet da trener opp ukrainske soldater og befal. Det også en internasjonal innsats, ikke en internasjonal operasjon. Så det på en måte de primære begrepene. Norske Intops-bidrag startet i 1947, altså for alvor i 1947. Da hadde vi det som heter Tysklandsbrigaden. Det tallmessig det største militære utlandsbidraget som Norge har hatt. Man teller da 50 000 norske soldater som tjenestegjorde i tidsrommet 1947-1953. Og dette var jo en del av den allierte okkupasjonsstyrken av etterkrigstyskland. En stabiliseringsstyrke som skulle sikre demokratiseringen av det tyske samfunn, men også for å sikre og demme opp mot militærmakten fra øst.
Så har vi hatt en rekke FN-bidrag. De fleste utlandsoppdragene, eller der vi har stilt med styrkebidrag, har vært i FN-regi. Men vi har også hatt i NATO-regi, vi har hatt i regi av EU og av OSSE. Men det er FN som har på en måte dominert de operasjonene som vi har stilt styrker til disposisjon siden 1947. Videre har vi hatt både oppdrag, eller vi har stilt med norsk militært mannskap i Midtøsten, i Gaza. Det største bidraget etter Tysklandsbrigaden er UNIFIL i Libanon. Et par og 20.000 som deltok. 21 som mistet livet i Libanon. Hva var oppdraget egentlig i Libanon? Hva var hensikten? Hensikten var å sikre den israelske tilbaketrekningen fra Sør-Libanon. Det var jo blant annet også å overvåke våpenhvilen og sikre at libanesiske myndigheter fikk territoriell politisk kontroll over disse områdene igjen. Så klart, altså en måte, det primære var jo å sikre denne freds, eller altså denne våpenhvilen mellom de krigførende parter. Og der stilte Norge med mannskap i tidsrommet 1978 til 1998. Og blant annet til en norsk infanteribataljon, Norbat, der veldig mange har tjenestegjort. Var det en NATO-operasjon, det der? FN. Det var FN, ja. Det var i FN-regi. Riktig. Var det mange land som deltok? Ja, det var det. Det var det. Og Norge stilte aktivt, som sagt, frem til 98, og så var det også flere bidrag ut mot tidlig 2000-tall. Så, og det er også store deler av vår medlemsmasse i dag, og også en stor del av det norske veteranmiljøet i dag er jo da UNIFIL-veteraner, altså FN-veteraner fra oppdragene i Libanon. Var det mange som opplevde sterke inntrykk og ja. Påkjenninger? Ja, det var det. Og det er jo også mange historier og mange beretninger som begynner å komme frem nå. Hva slags type ting var det de opplevde? Nei, det kunne være alt fra å være tett på krigshandlinger, det å være vitne til dramatisk og stygge krigshandlinger, miste noen, leve med risiko og fare for eget liv, egen helse. Så klart, her er det et stort spekter. Så og var jo også den misjonen min far var en del av på starten av 1990-tallet. Er det mange som fungerer også godt i andre yrker og i hverdagen sånn etter det, eller er det, jeg vet ikke om det er statistikk og sånn på det, prosenter og sånn, hvor mange som har på en måte falt helt ut av arbeidslivet og som ikke fungerer på en måte i det daglige, versus hvor mange som fungerer helt fint i etterkant med hjelp eventuelt? Det skal jo understrekes at de aller fleste veteranene, de klarer seg godt i ettertid. Er det på grunn av hjelp og oppfølging? Eller er dette også uten hjelp og oppfølging? Vet du om det er et stort bilde, men de aller fleste klarer seg godt. Men så har man jo noen som kommer hjem med tydelige påkjennelser. Ifølge Afghanistan 2, der var det jo 1 av 10, altså 10,4% av respondentene i 2020 som meldte om å ha psykisk uhelse som resultat av tjenesten ute. Da snakker man om 1000 pluss Afghanistan-veteraner. Så blir også tallet høyere hvis man tar med på en måte de nærstående, ektefeller, barn og så videre. Og ifølge forskningslitteraturen så har det vært det mellom 10-15% av de norske veteranene som har meldt om psykisk uhelse etter deltakelse i INTOPS. Vet man da også noe om deres
funksjonsevne i samfunnet, så faller de helt ut av arbeidslivet typisk, at det 100% ufør og sånt noe. Vet man liksom hva som hender med dem, hva som skjer? Presise tall på fra arbeidslivet har ikke jeg her nå, men de klare tallene jo det som fra Unifil-undersøkelsen i 16 og de to Afghanistan-undersøkelsene. Men det mye, vet man om det liksom mange som faller til alkoholisme og sånn, om det en sånn vanlig greie at folk prøver å selvmedisinere seg sånn, hvis ikke de får hjelp og oppfølging og sånt? Det noe som også forekommer og har forekommet i miljøet. Det veldig trist da, sånne skjebner at det, hvis de bare hadde fått hjelp for eksempel, men i stedet for å bli satt i en kø og aldri få hjelp, eller at de levde på en tid hvor det ikke var prioritert, hvor man ikke tenkte at det var viktig, så blir det alkohol og selvmedisinering i stedet for rus og sånt. Det har vært stor frustrasjon blant mange veteraner med å møte et byråkratisk system som tar tid. Og både i helsevesenet, men også i erstatningssaken, den følelsen å ikke bli trodd som mange sitter på eller sitter med, det er ikke en god måte å møte de heltene som har tjenestegjort på en av oss. Og så er det vel ytterst få som opplever å bli møtt som en helt i det hele tatt, og få den typen omtale og beskrivelse. Altså. Så klart, altså at forsvaret har jo medaljeseremonier, og det et mye større fokus i dag på anerkjennelse i forsvarets regi. Det fint. Så både veterantjenesten FET og andre militæravdelinger gjør et viktig arbeid på dette området i dag. Men så klart forståelsen i det sivile samfunnet er nok fortsatt ganske lav, men den har blitt bedre. Det er for den observasjonen jeg gjør av opinionen. Ja, for derfor det helt annen kultur, sånn som i USA, så ser man opp til altså, krigshelter og folk som har fått Medal of Honor, og at det er noe man verdsetter da, i det sivile livet også, i kulturen. Mens i Norge så snakker man nesten ikke om det, at han en krigshelt og sånn. Det liksom ikke et vanlig begrep at folk opptatt av det, og omtaler folk på den måten. Det liksom noe vi nesten bare vil tenke at det et nødvendig onde liksom, med krig, og at vi vil helst ikke snakke om det, og det det jeg synes er så synd, da, at når folk kommer tilbake som har gjort en innsats for Norge og for landet, at ikke de blir hedret nok, jo som du sier at de får en medalje og sånn, men det i forsvaret, og mens i det sivile så blir ikke de tatt like godt vare på heiendom da, med noen unntak, sånn som du kan si Gunnar Sønsteby, ikke sant, og fikk jo krigskorset med tresverd, og så man har jo unntak fra det, som man alle sammen hegner opp rundt og tenker at det krigshelter, men det veldig få, det veldig langt mellom dem. Ja, dessverre, og så klart, det aller viktigste er jo at veteranene får den oppfølgingen de har krav på, at de får en god helsebehandling, at de blir ivaretatt på en respektfull måte av det offentlige system. Men det vi egentlig snakker om nå er jo kulturen, altså på en måte den kulturelle forståelsen, og opinionens syn av hva det betyr å være veteran, men også hva det betyr å være soldat. Og jeg tror innsikten av på en måte grønn erfaring har nok blitt mindre i det norske samfunn. Og det er nok et produkt av en del utviklingstrekk ved at færre har førstegangstjeneste. Færre vet hva det innebærer å være i en militær operasjon, altså det å være på en militær øvelse i det hele.
Og det ser man også, det å konvertere en militær CV til det sivile arbeidsmarkedet er utfordrende. Rett og slett fordi at, at veldig mange sivile arbeidsgivere ser ikke verdien i det å ha vært lagfører, eller det å ha vært troppssjef i inntopps, eller altså i det hele tatt det å ha en militær lederutdanning. Og det synes jeg er veldig uheldig. Fordi at vi mister en veldig unik kompetanse, også i det sivile arbeidsliv. Det gjøres veldig mye godt arbeid også på dette feltet. Det er et karrieresenter oppe i Troms som jobber spesielt da med militært personell, også med veteraner. Men, og det er et eget kompetansemiljø i NAV i Elverum som rådgir og bistår veteranene her. Men det ene handler om å på en måte konvertere det, hva skal jeg si, det militære stammespråket til et sivilt arbeidsliv. Men det handler også om at sivile arbeidsgivere i større grad må ha en innsikt og forståelse hva det betyr å ha vært militær i det hele tatt. Så jeg håper jo at etter det vi ser i Ukraina, at vi kanskje får en sterkere bevissthet i det norske samfunnet. Mm. Fordi at den bevisstheten har blitt bedre, men vi har fortsatt en vei å gå. Og det er nemlig det som er samfunnsoppdraget til SIOPS. Det er å ikke bare kjempe for interessene til skadeveteraner, men også det å belyse problemstillingene på feltet. Det å også sørge for at dette er et aktuelt saksområde, for det at slik jeg ser, altså gjør ikke vi det, så er det ingen andre som gjør det. Og vi er prisgitt på det veteranpolitiske området med mange ildsjeler. Mange ildsjeler i forsvaret, i næringslivet, i politikken, i forvaltningen og så videre. Men vi etterlyser et helhetlig fokus. Og så skal det også sies, og det er også litt med den politiske historieberetningen, altså på en måte det narrative man selger inn. Nå har det nettopp kommet en ny tiltaksplan på veteranfeltet. Vi ønsker jo tiltaksplanen velkommen. Vi mener at dette er et skritt i riktig retning. Vi har fått mange gode gjennomslag i ny plan. Men grunnen for at regjeringen høsten 22 startet arbeidet med denne planen, var jo påtrykk fra oss. Bra jobba, da. Takk for det. Mm. Det er altså, veteranorganisasjonene spiller en utrolig viktig rolle. Nemlig det å belyse, men også det å holde dette spørsmålet varmt. Og der må jeg jo si at det har vært litt varierende interesse, også på politisk nivå. Ja. Mm. Man ser altså Forsvarsdepartementet har vært lederdepartement, det er naturlig ut fra det sektorprinsippet man har i norsk offentlig forvaltning, og det var jo altså 7 departement utenfor Forsvarsdepartementet som sto bak denne tiltaksplanen. Men vi hadde nok også ønsket oss et sterkere politisk eierskap fra regjeringen og fra de 7 involverte departementene, særlig helse- og omsorgsdepartementet. Mm. Så det er litt viktig for oss å poengtere at dette er ikke lenger utelukkende et forsvarspolitisk anliggende. Det gjelder hele samfunnet, egentlig. Det er et bredt spekter. Veldig bra. Skal vi ta en liten pause? Ta en liten pause, ja. Og så strekke litt på beina, så kommer vi fort tilbake igjen. Hei kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Bekkheim podcast. Denne podden er folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til vips nummer 823278. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk. Tilbake fra pausen her, når vi sitter her nå, skulle vi egentlig hatt en sigar, vi skulle hatt en feltsigar.
Ja, feltsigar, det nok et ord jeg har konstruert i et intervju jeg hadde med Forsvarets Forum. Det det? Ja, jeg tror det. Jeg har i hvert fall forsøkt å google det, og da det kun den saken som kommer opp, og det rett og slett en gammel vane jeg hadde. Jeg håper ikke min mor hører på nå, men at vi pleide da å røke en sigar på militærøvelsene da jeg tjenestegjorde i en innsatsstyrke oppe i Nordland, som sersjant. Så pleier jeg alltid, etter at øvelsen var ferdig, så satt vi oss da på trappen med som utsikt over de nordlandske fjell, og så tente vi en sånn sigar da. Så det var, ja, altså, det var litt, en litt sånn interessant borgerlig touch over hele deltakelsen. Så det ble et begrep, og så valgte Forum å ha det som overskrift. Det er det noen som har levd videre, som andre har fortsatt? Ja, det håper jeg. Det håper jeg endelig. Det er jo å skape kultur da, ikke sant, blant soldatene, da, og samhold er viktig, også på makronivå, altså i et land. For det er viktig at institusjonene, systemene, men også befolkningen er beredt for det som kan skje. Og det handler jo om en sånn offervilje, en kampånd, som samfunnet er helt avhengig av for å bygge forsvarsvilje. Og et gyldent eksempel er jo Ukraina i dag. Man blir jo rørt av å se gamle bestemødre står og lager cocktailbomber på sidene og vil beskytte landet sitt. Vil beskytte de verdiene som de tror på, og vil beskytte den fremtiden de vil ha for sine barn og barnebarn. Og det er for meg, og det er mange ting som jeg synes er nobelt, men det er ikke noe noblere enn å beskytte landet sitt. Og jeg synes det er viktig at dette kommer tydeligere frem i norsk diskurs. Den har kommet mye tydeligere frem etter Ukraina. Men jeg synes det er interessant hvis man stiller seg selv spørsmålet, hva ville jeg gjort? Hva ville du gjort? Hva ville naboen gjort? Hva ville dagens unge gjort? Og det går også tilbake til litt av det vi snakket om i sted, om viktigheten av gode systemer for ivaretagelse. For det at du vet at du blir ivaretatt, oppfulgt og anerkjent, det bygger også forsvarsvilje, og forsvarsvilje og forsvarsevne, det må bygges. Og det må videreutvikles. Og jeg har jo selv stilt meg det spørsmålet, og for meg så er det viktig å sørge for Norges eksistens. Det er dette landet her jeg har. Det er her jeg er født. Og det er det her landet her jeg skal beskytte, hvis det trengs. Hvordan kultiverer man den verdien av at landet er noe veldig viktig å beskytte? Hvor starter man den kultiveringen i samfunnet? Altså, først og fremst så er det jo et ansvar for våre beslutningstagere, våre politikere. Det å tydeliggjøre at vi som borgere av Norge har noen plikter. Og noen av de pliktene, og det er jo også i lovsform, det er å stille seg til disposisjon for den militære beskyttelsen av landet vårt. Og så er det jo så klart en bevisstgjøring som må gjøres på alle nivå. Og så klart det å delta i den militære beskyttelsen er ikke utelukkende å være soldat. Det er mange funksjoner, og det så vi også da med krigsseilerne for eksempel, som hadde en annen funksjon under siste verdenskrig, men som var instrumentell og utrolig viktig for at vi vant over aksemaktene. Så jeg ser på en måte samtalen om norsk veteranivaretagelse ser jeg også, den er også en del av en større samtale, en større diskusjon om norsk beredskap. Og dette har jo vært en av mine hjertesaker. Hvordan sikre Norge, og hvordan ta vare på de som har vært med å sikre Norge, både hjemme og ute.
For du har jo det der I forsvaret, så hadde du en kampanje for noen år siden som markedsfører med for alt vi har og for alt vi Mm. Og da tenker jeg på sånn, hva mener de der? Hva tenker du at de mener med for alt vi har og alt vi Hva legger de I de begrepene? Ja, altså man kan legge mange ting, men det jeg har lest ut av den den veldig gode markedsføringen som Forsvaret har hatt, og den eksterne kommunikasjonen de har hatt de siste årene, jo viktigheten av å ha et militært forsvar. Og hvordan Forsvaret et produkt av oss. Det vi som utgjør den norske beredskapen. Og det jo rett og slett å kjempe for alt vi har, da. Og verdiene våre. Og verdiene våre, ikke minst. Hva tenker du de viktigste norske verdiene? Jeg tror ikke jeg skal gå inn I en sånn altså, verdidebatt. Det vet jeg mange av gjestene dine har vært innenfor, men for meg så er det viktig å igjen bevisstgjøre at som samfunnsborger så har du en plikt. Du har en plikt å ta vare på dette samfunnet. Og så det så klart, det jo ulike meninger, ulike oppfatninger om hva som, altså hvilke komponenter som utgjør Kongeriket Norge. Og da vi også på dette, altså denne verdidebatten. Men for meg så handler dette altså til syvende og sist om å ta vare på hjemmet ditt. Man skal beskytte sitt hjem. Og for meg så det handler om altså, prinsipielt. Og det tenker jeg blir mer og mer relevant nå, bare med de siste signalene som jeg har sett fra, spesielt I Sverige, så har de vært veldig tydelige overfor befolkningen sin, at ja. Krig noe man, vi må forberede oss på, med trykk på må. Ikke at det garantert vil komme, men vi som nasjon og som innbyggere må være forberedt på at det kan komme en krig. Hva tenker du om så tydelige signaler overfor bare samfunnet borte I Sverige, nabolandet vårt? Nå skal jeg bare innledningsvis bare, altså understreke at jeg nå taler på vegne av meg selv, men det jo en kommunikasjonslinje jeg støtter. Så kan man jo si hvor eksplisitt man skal være på at noe kommer, og om I hvilken grad det basert på etterretning som beslutningstagerne der har, men at vi må ha en tydeliggjøring at det sikkerhetspolitiske landskapet endret, og at vi har en fredsbryter I Europa som nabo I øst. Og det en alvorlig sikkerhetsrisiko, og det kommer det til å være I mange år fremover. Så det at vi har en bredt befolkning, det vi helt avhengig av. For klart, altså vi kan, altså norsk beredskap, norsk operativ evne handler ikke bare om investeringer I våpensystemer. Vi må ha noen som har evne og vilje til å håndtere dem. Og da det for meg et godt referansepunkt å se mot Ukraina og hvordan de sivile står på for å ta vare på hjemmet sitt. Og det må jo bunne I en kjærlighet for hjemlandet også, en patriotisme og at man glad I landet sitt, man vil ta vare på det. At det må jo starte der. Ja. Hvis man ikke har den interessen, så har man jo heller ingen moral til å ønske å beskytte grensene sine. Mm. Og det det man ser med den store forskjellen, tenker jeg da, med Russland og Ukraina, jo at de innbyggerne I Ukraina har en mye større moralsk overbevisning og moralstyrke I at de faktisk forsvarer landet sitt, versus de russiske soldatene som ikke har egentlig noe moralsk ballast eller tyngde med seg, fordi de driver med en angrepskrig. Så det viktig å ha med seg den Det en stor styrke da, ha den moralske siden med seg. Men det så man jo ikke minst I Norge under krigen, den 9. april 1940. Norge var jo en av de få landene I Europa som
klarte å generere sterkest militær motstand mot Tyskland. Det så man mange steder i Norge. Men det handlet også om det samme. Om å beskytte hjemmet sitt. Og der var det mange helter som deltok. Hva tror du kommer av at akkurat Norge, at vi var så sterke og så tydelige og klarte å mobilisere så mye akkurat her i versus andre land? Mobiliseringen var jo ikke, det endte ikke opp så veldig godt da, det skal jo sies, men jeg tror at den norske forsvarsviljen, kampånden, jeg vil jo si at en relativt fersk unionserfaring, så klart, det å ha vært et brikke i et utenrikspolitisk spill gjennom mange generasjoner, viljen til å være selvstendig, altså en selvstendighetstrang, den var nok veldig sterk i den norske befolkningen den 9. april 1940. Vi er ganske patriotiske. Vi er glad i hjemlandet vårt. Noen vil si det. Ja. Ja. Og det ble jo veldig levende for min egen familie, som jeg også har vært inne på, hvordan fortsatt i dag den andre verdenskrig ikke føles så lenge siden. Der var det jo en familie, en slekt som var involvert på ulike områder under den andre verdenskrig. Du hadde min bestefar som var krigsseiler. Hans eldre halvbror var også krigsseiler. Min grandonkel, han døde på overfarten til New York i løpet av krigen. Så hadde de en fetter, oberstløytnant Halvdan Hanborg Hansen, som var en del av den militære motstanden i Sør-Norge i 1940. Han var hæroffiser og ble jo etter hvert motstandsmann og en pioner i det som skulle bli Milorg. Så andre verdenskrig satt nok et realitetsstempel i min egen familie. Og har nok også vært med å forme min politiske oppfatning av disse spørsmålene, og også grunnlaget for at jeg har valgt å engasjere meg i det norske veteranmiljøet og min jobb i dag i SIOPS. Og det kjenner du fra, altså, du fra din egen familiehistorie også, hvordan man ser viktigheten av å ha gode beredskapssystemer. Mm. Ja, absolutt. Og jeg tenker på Holocaust for eksempel, hvordan vi tok vare på de overlevende fra Auschwitz og sånn. Jeg har hørt noe sånt som at de måtte komme seg hjem selv fra Auschwitz og komme seg hjem til Norge på en måte, at de fikk ikke engang noe hjelp. Har du hørt noe om den typen ting? Ja, det er beretninger jeg også har hørt om, ja. Det synes jeg er sånn, det er liksom det motsatte av hvordan oppfølgingen i Norge burde være, da. Det burde være noe vi er, hvordan, måten vi håndterer folk som har vært i krig burde være noe vi er stolt av, liksom. At det er noe vi kan fortelle høyt om, og være til inspirasjon for andre land, tenker jeg. Og at man hegner om, og at man tar vare på de soldatene som kom hjem, uavhengig av hva man mener om det konkrete militære bidraget. Ja. Og altså, ikke sant, noen av skrekkeksemplene i en vestlig kontekst er jo USA etter Vietnamkrigen. Ja. Hvordan de ble mottatt av enkelte, jeg må si enkelte aktivistmiljøer i USA, som ble spyttet på og ble herjet med, altså. Og det her var unge menn, unge gutter, som hadde vært igjennom virkelig et inferno, og som gjorde oppdrag på vegne av sitt land. Og så er det så klart detaljer og episoder som forekom, men det har jo blitt etterforsket og etterfulgt av amerikanske myndigheter ettertid. Men det å angripe soldater som har gjort en jobb, og som, da jeg må presisere, innenfor lovens rammer, altså naturligvis, det er lite pent. Vi har heldigvis ikke sett slike ting i Norge. Jeg har ikke observert eller hørt noe om det selv. Men vi skal støtte og ta vare på de som har gjort
vårt skarpe oppdrag på vegne av oss, som gjør at vi kan sitte trygt altså her i Nord-Europa. Ja, det synes jeg var en fin reklame som jeg så seneste fra Forsvaret, på en sånn på kino eller på TV eller noe, men det var i hvert fall en sånn budskapet deres da, var at et godt forsvar skal gjøre at livet ditt oppleves akkurat sånn som det bør oppleves da, at du skal på en måte ikke merke at forsvaret er det, fordi den avskrekkingseffekten av å ha et veldig sterkt og godt forsvar gjør at du kan leve livet ditt akkurat sånn som du lever det nå. Mm. At det på en måte det skal nesten utgjøre ingenting, fordi målet med et samfunn og et godt forsvar er jo bygge opp rammene rundt det, sånn at ingen kan tukle med det og skride over grensene våre og ødelegge samfunnet vårt. At poenget må være at det hegner om det vi ønsker å bygge her, kulturen vår og samfunnet vårt og verdiene våre. Men hva ville du gjort? I en situasjon? I en krigssituasjon i Norge? Det ville beskyttet landet vårt. Mm. Jeg tenker at det er litt sånn som du var inne på, at det er jo plikten vår. Mm. Altså, vi kan ikke bare stå og se på, fordi da hvis man står og ser på det, er man liksom medskyldig, tenker jeg. At hvis du bare lar noen krysse over grensene og liksom sier, nei, jeg er pasifist, altså da, ja, ja. Men da har du liksom, det er liksom stillhet samtykker, da. Det er litt sånn, på en måte, fordi da, det vil alltid være gærninger, og opp igjennom historien så har jeg jo masse eksempler på det, som ikke bryr seg om grenser, som tråkker over andre lands grenser, og har lyst på mer landområder. Kunne gjerne tenke seg det. Og hvis de da opplever at det, men det er ingen som bryr seg om grensen i det landet, det er bare valsinn å ta, så er det på en måte, da ber man om bråk da, hvis man ikke har sterke grenser og sterkt forsvar. Derfor er jo kampen i Ukraina viktig. Mm. For det er jo å vise et tydelig eksempel til en eventuell aggressor, at det å drive grenseendringer med våpenmakt, det har en tydelig konsekvens. Og det er veldig viktig at Norge og våre allierte, via vår støtte til ukrainerne, viser at hvis dere prøver dere på vår allianse, så har det tydelige konsekvenser, både militært og økonomisk. Jeg har jo sett i enkle miljøer og ikke minst i den amerikanske debatten der man begynner å stille spørsmål om Ukraina er vår kamp. Ja, selvfølgelig er det det. Og da kan jeg også må trekke spor litt tilbake til det virke jeg har i SIOPS. Vi har jo foreslått et konkret initiativ altså ovenfor Forsvarsdepartementet, der vi kan bidra i ivaretagelsen av skadde ukrainere som er til behandling på norske sykehus. Der har jo Norge en avtale om dette. Og der vi kan bidra med, vi har informasjonsmateriell som vi allerede har lagret, som er tilpasset både råd og veiledning hvis du har blitt skadet i strid, som vi har oversatt til ukrainsk, russisk og engelsk, som allerede nå vi har levert altså da over til helsevesenet. Vi har noe som heter et POC-nettverk, altså Point of Contact, som er et likepersonsnettverk der skadde veteraner hjelper andre skadde veteraner. For klart, dette er jo mennesker som selv har vært igjennom dette her, og som kjenner til utfordringene og så videre. Og at vi kan bidra som en rådgivende part, altså da et ideelt offentlig samarbeid. Det har vi foreslått. Vi foreslo det til forsvarsministeren på et møte i mars i fjor, men ikke hørt noen ting. Det er veldig synd at ting ikke gidder å svare på det. Ja, og jeg tenker at dette er en invitasjon da, til regjeringen, og det er egentlig hvordan vi i ideell sektor som en NGO som har en spisskompetanse på skadeveteraner, hvordan vi konkret kan bidra. Og det som altså det som også munner ut i dette bidraget er jo faktisk hvordan vi igjen bistår ukrainerne på slagmarken, både fysisk og moralsk. Det at vi hjelper de å ivareta soldatene på norske sykehus, og at de kan komme tilbake til felten og altså bidra til ukrainsk frihet. Er det noe, vet du om det er noen norske styrker eller militær støtte
støtte eller noe som helst nede i Ukraina? Er det nordmenn, norske styrker der? Det nordmenn som har vervet seg frivillig til det ukrainske forsvaret. Så det blir de fulgt opp, de som har vervet seg Nei, frivillig? Det jo det som litt viktig å presisere, da, for å slå hvert at de jo ikke under norsk uniform. Nei. Og da kommer de utenfor det ivaretagelsessystemet som i forsvaret i Norge. Og de kommer også utenom de kompensasjonsordningene som for norske veteraner, som man kan søke via statens pensjonskasse. Så det jo noe man må være litt bevisst om, det ettårsoppfølgingen i Norge jo for norske veteraner. Hva tenker du om det, eller hva tenker SIOPS om det? Er det noe sånn at man ønsker å få folk, la oss si sånne folk da, som reiser ned til Ukraina og kjemper uten norsk uniform, vil man også ha det inn under den ordningen, eller er det noe som skal være adskilt? Vi har ikke noen offisiell holdning på det, men vi veldig, og det har vi også vært opptatt i media, at vi understreker litt det som rettighetsbildet når man velger å verve seg. Vi tar ikke stilling til at de verver seg eller ikke. Og så vi veldig åpne for det at SIOPS åpen for alle. Det er ikke en dør vi lukker. Vi jobber jo for skadde norske militærveteraner, men det ikke slik at andre ikke kan engasjere seg hos oss eller delta på aktiviteten hos oss. Så de må bare melde seg inn. Så det på en måte et skille der for hva dere jobber for, men de også velkomne dersom de kommer på frivillig basis til dere. Ja da, absolutt, absolutt. Men det og så det et vi har jo ikke sett hele bildet ennå, så klart. Altså både på de skadene, fysisk og psykisk, som kan komme etter med deltakelse som frivillig i Ukraina, og så videre. Jeg lurer på om vi kommer til å se noen NATO-styrker eller noe som helst europeiske styrker med på en måte, boots on the ground nede i Ukraina. Eller tror du det, hvis du snakker som deg selv, da, tror du det vil komme til å skje i det hele tatt, eller er det helt utelukket? Det er vanskelig å bedrive prediksjon på den måten, men så klart et direkte NATO-involvement i Ukraina, det jo tredje verdenskrig. Ja, det rettopp det. Men hva som blir situasjonen videre, det blir jo interessant å se. Ja, og hvor lenge det kommer til å holde på, om dette kommer til å bli en veldig langvarig konflikt. En sånn fastlåst konflikt. Så det men ikke sant, Afghanistan ble jo 20 år, ikke sant? Ja, nettopp. Så det å estimere tid for en krigsdeltagelse, det ikke noe fag. Nei. Men fortell litt om utdannelsen du har tatt, du har tatt mastergrader. Jeg har statsvitenskapelig bakgrunn, sammenlignende politikk fra Bergen. Så har jeg også hatt litt historie, så jeg har også historie i min fagkrets. Jeg ikke selv veteran, og det veldig viktig for meg å understreke, men jeg har tjenestegjort i en innsatsstyrke i Heimevernet, som heter Heron, i HV-14 i Nordland. Så da har jeg vært som sersjant, og der tjenestegjorde jeg med flere veteraner. Utrolig kompetente, engasjerte og ivrige soldater. Og jeg så virkelig hvordan erfaringene fra INTOPS spilte seg direkte inn også i Heimevernet. Oh ja. Hvordan? På hvilken måte? Nei, så klart. Altså, man har jo vært i strid. Det noe annet enn å øve til strid. Og man tilegner seg kunnskap som vanskelig å gjøre på en skytebane i Vefsen. Hva slags ting kunne det være? Har du liksom noen eksempler på hva du opplevde? Nei, altså det er et vidt spekter, men så dette med stridsledelse.
Ja, for det veldig forskjellig fra land til land, har jeg skjønt. Noen veldig sånn tillitsbasert ledelse, hvor du sier liksom, dette oppgaven, løs den sånn som dere synes best. Mens andre mer sånn detaljledelse, og sier konkret og nøyaktig akkurat hva som skal gjøres. Hva tenker du om de forskjellige lederstilene der da? Ja, nei, jeg er nok tilhenger av en oppdragsbasert ledelse, og noe som også gjennomsyrer egentlig det norske samfunn, som vi ser det i arbeidslivet, og som vi ser i det norske forsvaret. Og jeg mener jo at en oppdragsbasert ledelse resulterer jo også i mer effektive prosesser, rett og slett. Det er ikke behov for å detaljstyre norske soldater. Norske soldater har gode militære ferdigheter som de lærer via sin førstegangstjeneste. Og man er i en krig, er man helt avhengig av å ha ofte små mobile enheter som kan løse oppdrag ut fra det man har til disposisjon, da. Så man løser et oppdrag ut fra sine rammer. Og det, jeg tror også det skaper et sterkere samhold i en operasjon eller i en aksjon ved at man får tillit fra sin sjef og utfører et oppdrag. Men så klart, altså dette her varierer jo, men det er nok også veldig symptomatisk med hvordan vi gjør ting her i Norge. Vi gir et oppdrag, og så løser man det på best egnet måte. I Norge er vi flinke nok til å prioritere forsvaret vårt, til å bygge det opp, og jeg vet jo, han Stoltenberg prater veldig mye om dette 2%-målet, 2% BNP, at man skal bruke det på forsvar, og at det er veldig få land som klarer å få til det. Sånn. Hva tenker du, jeg vet ikke om du kan si noe om det som privatperson, ja, om det som deg selv, liksom, hva du tenker om, er vi gode nok til å prioritere og bygge opp forsvaret vårt her? Ja, nå kommer jo ny langtidsplan for forsvaret, og kommer jo etter påsken, og de har jo signalisert at de skal styrke det over statsbudsjettet. Men det har jo vært en gradvis nedbygging av det norske forsvaret gjennom mange år. Hvorfor det? Nei, det er vel en forståelse at man er i dyp fred, og at farene ikke er så pressende at dette er noe man har behov for. Men vi er jo i dyp fred fordi vi har et forsvar. Ja, det er nettopp det. Og så er det mange av oss som har undret litt over den økonomiske nedbyggingen som særlig har vært altså blant mange steder i det norske forsvaret, ikke minst i heimevernet, som er en veldig viktig komponent av den militære beskyttelsen av Norge. Så jeg håper jo at man ser en reell økonomisk oppbygging av forsvaret, så kan man lese mye inn i disse tallene, det skal jo sies. Men på vegne av SIOPS igjen, da, så vil jeg si at jeg håper at oppbyggingen av forsvaret også går på de aktørene som har med veteranarbeid. Til veterantjenesten, til FSAN for eksempel, og så videre. Så, og altså økt midler til veteranforskning, en økt overføring også til veteranorganisasjonene som er over FDs budsjett. Det håper jeg vi ser. Er det noen signaler på at det vil komme da? Ja, nå er det jo en ny tiltaksplan, og jeg vet at altså, tilskuddsordningen som vi er under skal jo opp til revidering, så det blir jo spennende å se på hvordan dette blir i årene som kommer. Men vi forventer jo i kommende statsbudsjett for 25 at man styrker overføringene til veterantjenesten, til FSAN, at man styrker, som sagt, midlene til veteranforskning, men også det at man faktisk etterfølger og operasjonaliserer de målene i tiltaksplanen. Nettopp at det skal bli en levende plan. Så det blir jo viktig at man faktisk understreker den økonomiske inndekningen av nye tiltaksplan i de kommende statsbudsjettene. Og hva vil det gjøre hvis det ikke blir sånn?
Nei, altså hvis de ikke følger det opp med midler, så vil jeg si at de ikke etterfølger planen. Så klart, og vi ønsket jo å få planen stortingsbehandlet, men det ble det jo ikke flertall for. Så det er viktig at det er en tydelig forpliktelse, men det er jo vår jobb. Altså, vi kommer til å gå de i sømmene i årene som kommer for å sørge for at de leverer på de tiltakene i ny veteranplan. Er det noe samarbeid internasjonalt på dette med veteraner, sånn tenker USA, NATO, er det noen sånn type internasjonalt samarbeid da, rundt dette? Altså på organisasjonssiden er det det. Der er det ulike internasjonale konferanser som på en måte adresserer aktuelle problemstillinger på feltet i dag. Vi i SIOPS har kontakt med en britisk organisasjon. Vi har også kontakt med en amerikansk organisasjon. Så er det også på etatsen, altså i Forsvaret, så er jo veteraninspektøren på reise, særlig i Norden, var på det danske veteransenteret i fjor, der de møtte sine danske kollegaer. Et land som vi har vært inne på tidligere er, synes jeg, interessant å følge litt med på. Jeg tenkte på, er de gode på å ta vare på veteranene sine? Du vil nok få litt ulike svar på det. Så klart, de har jo også mangler i sitt system som vi har i Norge, men det jeg synes er interessant er den livslange oppfølgingen. Og vi er inne på dette her med går det an at internasjonale samarbeid og organisasjoner innenfor veteran kan legge press på norske myndigheter, sånn at det ikke bare er dere i Norge, men at de også merker et press internasjonalt, at det er, som USA sier, hvorfor tar ikke dere ordentlig vare på? Ja, selvsagt. Det er en mulighet. Og så klart at vi kan jo også legge press på hvordan altså da ivaretagelsen blir andre steder. Ja. Men så klart hovedfokuset og det som er på en måte mandatet til SIOPS er jo situasjonen i Norge. Men vi har jo kontakt med våre internasjonale partnere. Ja. Og vi utveksler jo hvordan ting kan gjøres annerledes. Men samfunnene er forskjellige. Og krigserfaringen er ulik mellom de ulike land. Og du har jo den angloamerikanske systemet og erfaringen, ikke sant? To land som har vært i krig i generasjoner tilbake. De har også en opinion som har et helt annet syn på dette. Og så må man også si at vi har et velferdssystem, vi har et universelt velferdssystem i Norge, som man ikke har i Storbritannia eller USA. Og det gjør jo også at veteranivaretagelsen blir noe annet. For så klart at i USA har man jo ikke sant, egne veteransykehus, man har egne veteransykehjem, og så videre. Man har jo et departement da, på føderalt nivå som arbeider med veteransaker. Men det er også med at velferdsmodellen i USA er noe helt annet enn det vi har i Norge. Men at vi kan ta inspirasjon for hvordan det gjøres i USA, i Storbritannia, i Danmark ikke minst, det mener jeg vi absolutt må vurdere. Så skal det også sies at ved at man fikk måte formalisert norsk veteranpolitikk fra starten av 2000-tallet, så er det jo altså på mange måter et pionerarbeid som fortsatt er under utvikling. Hvor viktig er utmerkelser for veteranene, medaljer, utmerkelser, at de blir lagt merke til og satt pris på? Har du noe liksom, inntrykk av det? Jeg vil si at, og igjen, ikke sant, det her varierer jo mellom de ulike veteranene, hvor høyt de setter de militære utmerkelsene. Men en sånn samlet observasjon som jeg har gjort i miljøet, så er det at det her betyr mye. For det er en del av anerkjennelsen. Det er en del av hvordan staten Norge, det offisielle Norge, sier takk. Så klart, det er det. Og der har Forsvaret via veterantjenesten og ulike avdelinger gjort og gjør mye viktig og godt arbeid på dette her. Det må jo være veldig spesielt som veteran at du måtte gå frem og så er det kongen som setter på deg medaljen på en måte. Ja, det er det ikke hver gang. Nei, det er krigskorset det. Ja.
Det veldig spesielt. Ja, det det. Jeg var der den gangen da dagens forsvarssjef fikk sitt krigskors på Akershus festning i Oslo. Så det var et sterkt og viktig øyeblikk. Og det jeg jo også veldig velsignet med i denne jobben, er jo å delta på disse medaljeseremoniene. Hva slags forskjellige medaljer har man i Norge? Det krigskorset henger vel høyest av alle. Mm. Og så er det medaljer for edeldåd, et cetera. Og så er det... Jeg fant en oversikt her på forsvaret.no over de forskjellige medaljene som gis. Du har jo krigskorset med sverd, så har du Sankt Olavsmedaljen med eikegren, så har du krigsmedaljen, deltagermedaljen, den var jo fra 9. april 1940 til 8. mai 1945, så har du forsvarets medalje for edeldåd, forsvarets heiderskross, og forsvarsmedaljen med laurbærgren, Heimevernets fortjenestemedalje, Hærens fortjenestemedalje, Sjøforsvarets fortjenestemedalje, Luftforsvarets fortjenestemedalje og Etterretningstjenestens fortjenestemedalje. Det var side 1. Og så har du Forsvarsmedaljen. Det var Forsvarets medalje for såra i strid. Mm. Forsvarets medalje for internasjonale operasjoner. Forsvarets innsatsmedalje. Forsvarets operasjonsmedalje. Vernedyktighetsmedaljen, Forsvarets medalje for skyting og Forsvarets medalje for feltsport. Det var det fra de som står på forsvaret.no. Er det noen av disse her som veteraner i din opplevelse pleier å eller har fått flere ganger eller er det noe? Du har jo også en deltagermedalje for internasjonale operasjoner, ja. Og så er det så klart, det er jo ulike kategorier for norske militære medaljer, for altså da deltakelse i INTOPS. Men jeg vil gjerne litt inn på den medaljen såret i strid. Ja. For det er en aktuell sak, egentlig. Vi har jo lenge kjempet for at man skal endre statuttene for utdelingen av medaljen såret i strid. Mm. For slik praktiseringen er i dag, så gis den ikke tilbakevirkende kraft. Og det betyr at de som har blitt skadet i INTOPS før 2005, får ikke medaljen. Nå legger regjeringen opp til at Forsvaret skal evaluere utdelingen av denne medaljen. Det er en del av den nye tiltaksplanen. Men jeg vil jo absolutt oppfordre etatsjefen, altså forsvarssjefen, til å endre disse statuttene. Og så kan man spørre seg hvorfor. Og dette går inn i et litt større bilde. Vi har jo lurt på om dette kan ha med mangel på dokumentasjon av skader fra internasjonale operasjoner. Og det har jo vært tidligere medieoppslag, særlig om deltakelse i Afghanistan, der man har hatt manglende dokumentasjon på skadde, for eksempel. Skadde soldater i tjeneste. Og dette gjelder også for eksempel, det er jo en egen FN-erstatning som går på tidligere norsk FN-personell, som også er mye av det samme, der også vi tror at graden av informasjon, altså at det er såpass dårlig kommunisert, kan ha med at man har litt dokumentasjon på disse forholdene fra internasjonale operasjoner. Så det er jo et annet alvorlig spørsmål. Og så kommer det på også et område som nok er litt lite kjent i norsk offentlighet. Det har blitt skrevet om i NRK, men det er jo islandske soldater som har tjenestegjort altså under norsk flagg. Oi. I Afghanistan. Ja, hva skjer med dem liksom? Hvordan stiller de? Nei, det er jo et godt spørsmål, og vi har jo allerede som stilt spørsmål både til Forsvaret og departementet på ivaretagelsen av de islandske krigsveteranene. For her har du jo altså noen som har vervet seg til det norske forsvaret. Det har man muligheten til. Det er en helt spesifikk avtale mellom Norge og Island som gjør at islandske statsborgere kan tjenestegjøre i det norske forsvaret og kan ta utdanning på militære utdanningsinstitusjoner, krigsskolen og befalsskolen og så videre.
Jeg vet at NRK har skrevet om dette tidligere, men antallet, om det fortsatt islandske statsborgere som tjenestegjør i Intops, det vet vi jo ikke. Mm. Så jeg synes også det er et interessant spørsmål, hvordan disse blir ivaretatt. Når man har stilt under norsk uniform. Hva betyr det? Har du noen opplevelser, enkeltopplevelser, liksom, for hva det betyr for soldatene å få for eksempel en medaljen for en såret i strid? Har du merket liksom, hvordan det går inn på soldatene og veteranene og sånt, hva det betyr for dem? Det å få militære utmerkelser er viktig. Og så klart, altså, dette varierer mellom de ulike veteranene, altså på viktigheten av en medalje. Men medaljene, utmerkelsene, paradene i forsvarets regi, det er en takk fra det offisielle Norge. Og det er viktig. Altså, da anerkjennelsesbiten er viktig. Men så kan man jo si, altså, at hvis helseoppfølgingen ikke er god nok, og man står i årevis i en erstatningssak, så kan man både spørre seg hvor viktig en medalje på brystet er. Det er helheten her. Men utmerkelser, anerkjennelse, det er sentralt, og der har jo veterantjenesten, de ulike militæravdelingene, gjort viktig arbeid. Jeg er jo heldig og veldig velsignet via min jobb å kunne delta på flere av disse medaljeseremoniene. Og det å kunne være der og takke av de som har brukt tid og ressurser på å ta vare på oss og våre interesser og våre verdier, det synes jeg er en stor del av jobben. Viktig. Er det også viktig, selv når den kommer for sent, iblant så blir den delt ut posthumt når noen er avdød, ja, men så får de den allikevel. Er det også viktig, selv om personen ikke lever lenger? Ja, absolutt. Men igjen, dette her varierer ut fra hvilken erfaring man har fra felt, hvilken erfaring man har i varetagelsen. Det var slik jeg nevnte som min bestefar som kastet medaljen på jordet, og hans halvbror, min grandonkel, som også fikk den på 80-tallet, eller postmortem. Men det tror jeg varierer. Hvor høyt henger det krigskorset? Å få det? Nei, det henger høyt. Det gjør det? Ja. Det må være veldig spesielt. Det er ikke mange som har fått den etter krigen. Nei, sant? Nei. Det er veldig sjelden. Mm. Og det skal jo... Men det sier også noe om nettopp den der innsatsviljen og det moralske aspektet ved det, at du går på en måte, som heter på engelsk, above and beyond, da, av hva som kreves av deg. Ja. At du er villig til å ikke bare offre livet og helse, men å gjøre det på en heroisk måte. Da. Mm. Det synes jeg er litt interessant med forsvaret og krig, og sånn, at man bruker litt annen terminologi og annet språk enn det man gjør ellers i hverdagen. Mm. For da kommer det inn sånne ting som tapperhet, heltemot, å være heroisk og sånn, det er jo ikke ting vi prater om så mye. Det er jo samfunnsdyder. Nå igjen da på en av meg selv, jeg mener det er samfunnsdyder som absolutt bør komme sterkere inn også i det sivile samfunn. For så klart, i en potensiell militær invasjon av Norge, så er det jo et sivilt militært samarbeid som kan redde oss. Og det er helt vitalt, så det er viktig at men dette går begge veier. Det er viktig at det militære, at forsvaret forstår det sivile samfunn og forstår de sivile koder, men det er også viktig at det sivile samfunn forstår de militære koder. Så er det så klart dette ulike arenaer av samfunnet. Og det skal det også være. Men i et land på litt over 5 millioner, så er en integrering i et tydelig sivilt militært samarbeid, det er helt vitalt. Hvordan? Det er helt vitalt. Hvordan synes du Norge stiller deg nå, per 2024? Ja, jeg synes vi har kommet veldig langt. Det synes jeg.
Og også hvordan beredskapstenkningen har blitt videreført på ulike myndighetsnivå i Norge. Og det gjelder også på veteranfeltet. Nå har man jo, og særlig for 2018, vedtatt mange kommunale og interkommunale veteranplaner, som på en måte systematiserer og presiserer det kommunale veteranarbeidet. Det er viktig, det er et arbeid som SIOPS ønsker velkommen. Så er det jo så klart at, at dette er jo planer som de ikke, altså det er jo ikke med øremerkende midler for eksempel til gjennomføringen, altså implementeringen av disse planene. Og det er jo en stor svakhet. Og vi har jo lenge etterlyst at det bør være øremerkende midler både til kommunale og interkommunale planer som kan tas over statsbudsjettet. Mm. Og så tenkte jeg på bare dette med medalje, for jeg lurer på, jeg vet ikke om det er riktig, men jeg lurer på om jeg har lest noe sånn at i USA for eksempel, hvis du får en av de høyeste utmerkelsene, Medal of Honor og sånne ting, så innebærer det også en viss type økonomisk sikkerhet, da. At du får noe sånt som at du får et visst beløp i år, eller at du har sikret så mye i pensjon eller et eller annet, jeg vet ikke om jeg mener du har lest at det er sånn. Er det på noen måte noen sånne ting involvert i norske medaljer og sånt til soldater og veteraner? Ikke noe som fører med medaljene. Nei. Det er det ikke. I hvert fall ikke som jeg vet per i dag. Ja. Men det er viktig med, altså med utmerkelser. Og nå vet jeg også at man ser på nye medaljer ut fra de operasjonene vi har i dag, blant annet innenfor internasjonal innsats. Ja. Man trenger flere ulike grener på en måte for å på bakgrunn av hva som er gjort. Ja. Mm. Og så har du vel i tillegg altså dette er jo de nasjonale medaljene, så har du vel i tillegg NATO-medaljer, sånn internasjonale medaljer. Du kan jo også få utmerkelser i andre land, ikke sant, for, ja. For altså heltemod, eller at man har ytt viktig militær bistand da, på en eller annen måte til det landet. Mm. Men hva håper du for fremtiden da? Hva er liksom ditt, eller deres da, i SIOPS ønsket scenario for veteraner i Norge? Hva ville vært den ideelle situasjonen hvis du blir en såret til strid, eller skadet, eller lider av psykiske utfordringer? Hva ville vært den ideelle situasjonen for en sånn person i Norge etter innsats? Overordnet er at man får raskt hjelp. At det er et system, et offentlig system, et søkesystem som er tilpasset den enkeltes situasjon, altså helsesituasjon. Det at Forsvaret utvider sin behandlingstid og sin behandlingskapasitet for veteranene. At vi får en likestilling i regelverket mellom psykisk og fysisk skade. Og at man på mange måter tar en litt fot i bakken, at man får en evaluering av erstatningsreglene for veteranene, at man får en evaluering av oppfølgingsmodellen og oppfølgingssystemet i Forsvaret i dag. Så blir det også interessant å se på hvordan dette forandrer seg med tanke på nye oppdrag ute, nye operasjonskonsepter. Det er denne biten, og så det andre som vi og jeg håper for fremtiden, er jo at Forsvaret og det sivile samfunnet i større grad ser på veteranene som en ressurs. At det blir lettere for veteranene å fortsette sin aktive tjeneste i Forsvaret via stillingshemmelig forskade, via dette med fortrinnsrett på offentlige stillinger. Det at man har da kommunale veterankontakter som kan sitte i lokale beredskapsråd. Her er det mange muligheter. Men også det at man får en mer et helhetlig politisk eierskap til veteranspørsmålet, som i dag er veldig avgrenset. Det er veldig forsvarsdepartement tungt og dominert. Og det ser vi også da på forskningen, altså på den veteranforskningen som fortsatt er
dominert og initiert av Forsvaret og Forsvarsdepartementet. Så også et større grad av sivil og uavhengig veteranforskning. Nå fikk man en veldig god og en veldig viktig premissgivende rapport i fjor, VFAM-rapporten, som tar for veteranfamilienes situasjon. Veldig, veldig viktig. Og der var det sivile forskningsmiljøer som sto i spissen. Men vi ønsker et større sivilt aktørinnslag på forskningen. Og nå kommer det jo, som det varslet i den nye tiltaksplanen, en ny levekårsundersøkelse for veteranene. Og der håper vi jo at store sivile forskningsmiljøer er på aktørsiden fra starten av, og ikke minst at forskningsmidler disponeres av andre departementer, særlig helse- og omsorgsdepartementet. Det var et langt svar, og mange ønsker. Mm. Men jeg vil også si at mye har blitt bedre. Og det er litt interessant å på mange måter avrunde en konklusjon med min egen familiebakgrunn, med min far og min bestefar, på hvordan det har utviklet seg fra 2. verdenskrig til Libanon til i dag. Men, og jeg vil si at hvertfall med ny tiltaksplan, at vi er et skritt i riktig retning, men vi har fortsatt en vei å gå. Vi har fortsatt systemer som kan effektiviseres og gjøres på en bedre måte. Og jeg mener også at vi må ha en større og mer gjennomgående debatt om norsk veteranivaretakelse. Og så bre interessen ut. Så at dette ikke blir noe som veteranorganisasjoner sysler med Forsvaret og departementet. Så jeg håper jo at flere engasjerer seg innenfor dette spørsmålet. Fordi at dette er en løpende utvikling basert på Afghanistan 2, så vil andelen veteraner med psykiske helseplager øke, og vi vet ikke hvor norske soldater er om 10, 15 til 20 år. Hva kan folk gjøre som hører på dette her, som har lyst til å bidra til dette arbeidet? Begynn å stille spørsmål. Begynn å vise interesse. Begynn å... om du har en onkel, eller far, eller mor, eller bror, som har vært i Libanon, på Balkan, i Afghanistan, still spørsmål, sett pris på den innsatsen, og så må man altså vite at det er store variasjoner på hvor mye man vil fortelle. Og det er også noe jeg vil ta opp som er litt interessant, dette med veteranidentiteten. For den, og det er også basert på observasjoner fra miljøet, den har jo forandret seg. Og det har jo også med den beordringsplikten som kom i 2005. For da var det et stort arrangement, i hvert fall i UNIFIL i Libanon, med sivile som tegnet kontrakt og dro ned. Nå er det yrkesmilitære. Det er mye spesialstyrker, det er etterretningsoperatører, etterretningsanalytikere. Og det har jo også med at mange av de sivile som tjenestegjorde i Libanon og i en del andre FN-misjoner, de hadde jo ikke et annet forhold til Forsvaret. Mange av de hadde ikke det. Og da har man sett at kanskje at veteranidentiteten var sterkere og mer meningsbærende. Enn det kanskje det er blant mange av de som har vært i Afghanistan, eller som nå nylig har vært i Irak, og vi har jo fortsatt norske soldater i Irak som kjemper mot IS. Der man har et ansettelsesforhold i Forsvaret, og der man er på en måte flere ting innenfor etaten, innenfor sin militære avdeling. Og det gjør jo også det at i veteranorganisasjonen i dag, så ser vi et lite innslag av yngre veteraner, for eksempel som har vært i Afghanistan. Men det kommer, og vi ser at det blir flere henvendelser også hos oss. Men jeg tror det kan ha med en litt ny måte å orientere og forstå sin identitet som veteran. Og så ser vi ofte at veteranidentiteten og bevisstheten rundt det å være veteran kommer senere i livet.
Det kommer noen, altså når man blir eldre, og da har man kanskje enten pensjonert seg eller gått ut fra sin aktive militære tjeneste. Så så det er interessant, altså på en måte, i hvilken grad den identiteten er meningsbærende, og så er vi litt opptatt av noe av vårt mantra er å sørge for at alle kommer helt hjem. Mm. Også etter deltakelse i INTOPS. Og det handler mye om at veteranidentiteten, den er viktig, den er meningsbærende, men den skal ikke bli alt overskyggende. Og det er også litt viktig for meg å få frem at man er noe mer enn utelukkende en veteran. Man er far, man er ansatt et sted, så det er så viktig for oss at identiteten som veteran ikke skal bli et hinder for å reintegrere seg i det sivile samfunnet. Det er noe man også er i tillegg til. Det er noe man også er i tillegg til veldig mange andre ting. Mm. Det er viktig, for det er også en del av denne ivaretagelses- og oppfølgingsbiten som også vi bedriver i SIOPS. Så det å kunne komme helt hjem, det er noe vi jobber etter hver dag. Mm. Dette er veldig bra. Jeg synes det er så fint og viktig arbeid som dere gjør, fordi det er så sjelden man hører om disse tingene i hverdagen i Norge, synes jeg. Alt for lite. Og jeg synes det er for lite verdsettelse av den innsatsen de har gjort på vegne av Norge, og spesielt med tanke på den høye prisen de betaler. Mm. Ikke bare hva de offrer, hva de er villige til å offre når de reiser ut, at man setter faktisk liv og helse på spill, men også at noen betaler den ultimate prisen faktisk og dør med norsk flagg på skulderen. Og dette er helter. Mm. Og det må vi få frem, at dette her er helter. Og så må jeg også bare påpeke det at det er de heltene vi ser. Så er det mange, altså i spesialstyrkemiljøene, i etterretningstjenesten, det er jo våre hemmelige krigere. Og det har også vært rapportert og skrevet mye om hvordan høy rotasjonsakt, mye stress, far for eget liv. Jeg vil også ta inn det momentet at man ikke kan debrife med sine nærmeste på grunn av hemmelighold i operasjonen. Har en helsebelastning. Så jeg vil også ha frem at vi har noen hemmelige kriger, noen hemmelige helter, som vi skal tenke på, som er rundt i verden, og som passer på oss, våre allierte, og våre interesser og verdier. Som holder vårt land fredelig, og og fritt. Og fritt, og beskytter grensene våre. Ja, la oss tenke på det, og sette pris på det, alt det arbeidet som foregår i stillhet. Og tusen takk til deg, Njål, for at du kom hit i dag, og fortalte om SIOPS, og om din familiebakgrunn, også din reise. Mm. Interessant å høre på. Og takk til alle dere som har sett på og lyttet til episoden her i dag. Vi snakkes. Vi snakkes.